å bli travelt på slutten av semesteret. Og så er det også sånn at har du tatt Google og Facebook-sertifisering og kommer på et jobbintervju, så er det mye større sjanse for å få jobb innenfor digital markedsføring i hvert fall. Så det er en unik mulighet til å bare få det gjort. Jep. Da, dagens agenda skal jeg gå gjennom veldig fort. Vi skal først kjøre en sånn breakout-sesjon for å bestemme litt om hvordan vi vil ha det i undervisningen. Og så skal jeg snakke litt grann om ambisjonen for denne modulen og også for den neste modulen. Så skal vi snakke om eksamensoppgaven. Og så kommer fire tidligere studenter inn og skal snakke litt om erfaringene fra 2019. Så da får dere egentlig noen andres perspektiv på hvordan løse eksamensoppgaven og hvordan man bør forholde seg til hvordan man lærer i denne klassen. Og så skal vi gå gjennom de 12 forelesningene som jeg skal ha sammen med dere. Og så regner jeg med at tiden kommer til å gå ganske fort i dag, for det er mye på programmet. Jeg kan jo introdusere meg selv først. Jeg heter Carl Philip Lund. Jeg har jobbet med digital markedsføring siden 19 pil og bue. Veldig lenge. Jeg var den første som jobbet med digital markedsføring og netthandel i flyselskapet Norwegian i 2003. Og før det så jobbet jeg en del med Amazon.com i USA. Og så har jeg jobbet med ganske mange forskjellige aktører de siste 20 år snart. Jeg begynte å jobbe i 2001 i Seattle i USA. I 2009 så jobbet jeg med Arbeiderpartiet før valget i 2009. Og da fikk jeg denne her meldingen her på e-post fra informasjonsdirektøren i Arbeiderpartiet. Han skrev bare noen ideer om hvordan vi kan kvitte oss med denne Twitter-profilen Jens Stoltenberg. For på den tiden så var jo Twitter egentlig noe som folk trakk litt på smilebåndet av. Litt på samme måte som man trekker litt på smilebåndet av blogging og diverse andre aktiviteter på nett. Og da synes jeg det var ganske spesielt at i år så er det jo sånn at verdens mektigste manns hovedkommunikasjonskanal, det er Twitter. Så ting tar tid. I 2009 så var Twitter en litt sånn kuriositet for de spesielt interesserte. Nå er verdens, jeg vet ikke om man skal si mektigste eller teiteste kar, veldig aktiv på Twitter. Så en ting som jeg gjerne vil at folk skal huske når dere er i denne klassen her, er at evnen til å tilegne seg kunnskap og raskt omdanne kunnskapen til handling, det er den ultimate konkurransefordel. Så hvis noen har lyst til å skrive det på LinkedIn og tagge det med digg2103, så er det bare å gjøre det. Det betyr at i denne klassen så skal dere lære masse. Dere må lære masse på egen hånd. Det meste, det er ingen som kommer til å sitte og mate dere med kunnskap. Dere må ut og hente den kunnskapen selv. Og så er kunsten, det er å raskt omdanne den kunnskapen til handling. Så når vi snakker om en ting i klassen, så er det veldig lurt å allerede dagen etter gå ut og teste i praksis. Da vil dere lære utrolig mye. Mitt mål med denne klassen, det er at dere skal bli meget attraktive på arbeidsmarkedet. Så hvordan vet jeg at dere blir attraktive på arbeidsmarkedet? Jo, det er at 40% av studenter som kommer i alle forelesningene utover våren, dere kommer til å få relevante jobbtilbud i løpet av semesteret. Også en annen ting som gjør at dere blir attraktive, det er at minst 50 av dere har vært med å lansere en god nettbutikk. Og der har vi 3 studentassistenter i år.
Og det er Frida, Beate og Emeline, og de kommer til å ta hovedansvaret for noen av disse underpunktene. Så Beate kommer til å ha fokus på at dere skal publisere 50 kvalitetsinnlegg i løpet av semesteret. Og Emeline kommer til å pushe dere på at dere skal ha suverene LinkedIn-profiler i løpet av semesteret. Hva definerer du som i løpet av semesteret? Det er evnen til å lære og raskt omdanne læring til kunde til handling. Det er noen kan få det i morgen allerede, men det er lurt å gjøre det så tidlig som mulig, fordi jo lenger vi kommer i semesteret, jo mer arbeidsgivere kommer til å bli nysgjerrige på dere, og da er det lurt at LinkedIn-profilen er oppdatert. Både varehandelsstudentene og digital markedsføringsstudentene har jo allerede skrevet en god del blogginnlegg. Ja. Teller de? Alt teller jo, kanskje ikke i denne klassen, men alt teller jo for å få jobb. Så jo mer du har delt av gode innlegg og relevante innlegg for de arbeidsgiverne som er nysgjerrige på dere, jo bedre er det. Så jeg tenker ikke så veldig mye på karakterer, men jeg tenker mer på at målet er å lære seg mest mulig. Det er allerede noen som har begynt å levere. Og i går, eller jo i forrige går, så tror jeg delte den Basecamp-linken, og så ser jeg at Adrian, Aisa, Anna, Brage, Dennis, Derja, Fredrik, Fredrikke, Ingrid, Iris, Jenny, Nima, Nives, Philip, Synne-Marie, Talia, Tobias, Svetle og Vilde Kristin, dere er på ballen. Det er en god egenskap. Så når jeg hinter frem på at dette er lurt å ta en titt på, så er det bare å gjøre det. Så veldig bra jobba til dere. Det vi skal gjøre nå, det er noe jeg aldri har gjort før. Vi skal kjøre noen sånne breakout-sesjoner. Og da er det, dere kan gjerne notere disse her. Vi skal gjøre det i 5 minutter. Og dere skal løse 2 oppgaver i løpet av de 5 minuttene. Oppgave 1, det er at dere skal se tilbake på undervisningshistorikken deres, eller skolegangen deres, skal dere visualisere en god læringsopplevelse. Det kan være en klasse fra barneskolen, det kan være et seminar, det kan være et kurs, eller det kan være en forelesningsdag, som dere bare opplever som en knallbra læringsopplevelse. Når var det dere lærte mest? Og skal dere diskutere hva som gjorde den opplevelsen god? Og så etterpå, i løpet av de samme 5 minuttene, så skal dere visualisere en elendig læringsopplevelse og diskutere hva som gjorde den elendig, og så skal dere notere. Nå kommer jeg til å trykke på pause. Hvis dere har notert de 2 oppgavene, hva en god læringsopplevelse og en dårlig læringsopplevelse, så nå skal jeg dele dere ut i grupper på 3 og 3. Da kommer dere til å bli plassert i breakout rooms. Skal vi se, det blir 3 til 4 personer i hvert breakout room, og dere skal svare på de oppgavene. Dere får 5 minutter, husk å notere, og så skal en person på hvert team, så dere burde også bli enige om hvem som er teamleder i løpet av de 5 minuttene, og så skal den som er teamleder rapportere etterpå. Så dere kommer til å komme i rom med, skal vi se, nå er det noen som, da kjører vi på. Dere får varsling når dere blir kastet tilbake. Vær så god. Ja. Sånne oppgaver hadde vært fint om du la henge i Mentimeter, så folk hadde det på den andre skjermen. Hvordan da, tenker du? Den oppgaven, den teksten vi skulle huske.
Ja, jeg måtte slutte å dele, skjønner du, fordi jeg kan ikke putte I breakout-sesjoner når man skal kjøre, når man har delt skjerm. Nei, men det jeg tenkte på var bare å bruke metafordingen. Og så deler jeg skjerm. Ikke bare dette her. Ja, du I gang. Du har på recording? Ja. Vi ser hvor mange vi mister. Vi var vel oppe I 71? Ja. Hei, Vetle. Du på mute. Der, ja. Var det litt kortere enn den egentlig skulle være, eller? Jeg følte det gikk veldig. Ja, jeg tror det skulle være 5 minutter, men vi kan jo... Var det for kort? Eller jeg følte det var litt kort, ja. Det var rake motsatsen til Ruters 5 minutter. Ok. Oi, oi, oi. Nei, det sto en nedteller I rommet, og det startet på sånn 1,5 minutter da vi gikk inn, hvertfall. Ok. Ja, da... Hvordan skal vi gjøre det, da? Du har muligheten til å slenge tilbake som gruppene, tror jeg. Ja, jeg vet det. Skal vi kjøre 5 minutter til, eller? Ja, jeg tror det har vært lurt. Rakk liksom ikke å diskutere, så... Ja, da skal jeg ta og gjøre det. Skal vi se her. Da setter vi litt lengre tid nå. Fint. Da kan du gå tilbake på de rommene. Jeg vet ikke om det skjer automatisk nå. Nå det 22 I hovedrommet. Da... Jonas kom ikke tilbake. Nei. Jeg hadde satt, og nå må jeg se en pause-recording. Når folk presenterer, så det lettere å få dem til å delta hvis ikke recordingen på. Ja. Jeg har lagt opp sånn at dere, nå kommer jeg til å gå videre. Jeg har vært innom en del rom, og det var en del rom hvor det ikke var noen som snakket. Noen på jobb og prøver å multitaske. Og så tror jeg det var noen som bare forsvant ut av disse rommene. Men dette her et eksempel på at dette har vi aldri prøvd før, så det må vi jo prøve. Og så det jo også en fin mulighet til å I og med at vi på videoforelesning, at man ikke får snakket med så mange på 2-3-mann sånn, så det breakout rooms, det kommer vi antageligvis til å bruke en del for å gi dere muligheten til å snakke litt mer med hverandre. Nå kan dere ta opp mobiltelefonen igjen, og så har dere en gruppeleder som skal svare. Da går vi videre til... Skal jeg dele... Dere ser jo kanskje Mentimeter. Sånn. Da kan dere skrive stikkord på hva en god læringsopplevelse? Hva gjorde den bra? Så det bare å skrive inn. For så vidt så kan... Det ikke bare gruppelederen som trenger å svare. Alle kan svare fordi det blir bare en ordsky. Så da får vi se hva som folk husker. Og alle dere som svenske, jeg har et veldig godt forhold til svensker, så jeg kommer til å se dere.
Kona er svensk, er hun ikke? Samboeren min er svensk, og så har jeg to døtre som er halvt svenske, som snakker norsk til meg og svensk til alle andre. Jeg er ikke så god på svensk. Gode eksempler, engasjement, god aktivitet, tilbakemeldinger. Flow, det er jo et interessant begrep. Mye lettere å komme i flow når man sitter alene på hjemmekontor, tror jeg. Kan være et bra blogginnlegg også. Rød tråd for alle spørsmål. Ja, dette her blir lagret også delt, så målet nå er jo at vi skal prøve å skape masse engasjement og bruke mest mulig av det som er en god læringsopplevelse. Så tilbakemeldinger, engasjement, engasjert foreleser, jeg håper jeg er det. I dag har jeg vært oppe midt på natten, så jeg litt trøtt. Da går vi videre til neste. Elendig læringsopplevelse. Hva gjorde den dårlig? Lese fra PowerPoint. Jeg har nå flyttet den PowerPointen, eller den mentimeteren, sånn at jeg ikke skal snu meg bort fra kamera. Jeg merket at jeg gjorde det. Monolog, det håper jeg vi unngår. Dere skal jobbe mest mulig. Jeg vil tippe at det meste dere kommer dere til å lære utenfor klasserommet. Det er jo, eller, det blir jo ganske lett nå, da, men utenfor de offisielle forelesningene. De av dere som kommer til å lære mest, kommer til å gjøre det på egen hånd. Det som er litt interessant å se, da, det er at gode læringsopplevelser. Det ble beskrevet med sånne aktive ord, sånn flow og hørte på, mens veldig mye av de dårlige læringsopplevelsene, det er jo at den som lærer bort ikke fungerte så godt. Ja. Monolog, det prøver vi å unngå. Jeg kommer til å bedre lese masse selv, så det er det bare å forberede seg på. Men folk lærer jo på forskjellig måte, så dere kan jo også se videoer, dere kan snakke med andre, dere kan ta kontakt med folk som kan mye om et tema. Men i motsetning til mange andre, så har jo du et litt kortere pensum, så at du må lese masse blogginnlegg og diskusjoner og se TED-talks og sånn, det er jo alternativt pensum bare. Absolutt. Da skal vi ta og gå videre. Ser dere den sliden, eller? Ja. Ja. Ja, ok. Det er bra. Monolog. Det vi skal gjøre nå, nå kommer det en breakout-sesjon til før vi fortsetter. Det dere skal gjøre nå, det er... Skal vi gå videre? Skal vi se. Dette er litt så, vi trenger ikke å ta breakout-sesjon på denne, eller skal vi gjøre det? Det er jeg litt usikker på. Men foreslå regler for klassen, og dette kan vi bare, hvis alle skriver inn hva de mener, basert på det med gode og dårlige læringsopplevelser, hva er det vi må liksom ha som felles regler for at dette skal bli et interessant semester? Og dette er anonymt, så det er bare å skrive på.
foreslå regler for klassen, slik at vi skal få en best mulig læringsopplevelse. Jeg skal prøve å være engasjert, eller jeg synes det er gøy. Ingen spørsmål er dumme. Skal vi samle alt dette her, og så lage en liste over regler? Karian, fikser du frokost? Hva sa du? Jeg fikser frokost, det kan jeg ikke gjøre. Har du lyst, mens vi svarer, å si noe om hva du tenker om, om spørsmålene vi svarte på nå akkurat før dette, med læring? Hva du tenker for de kommende månedene? Hva du tenker for å få en god læring? Jeg tenker, jeg er veldig tilhenger av aktiv læring, at det er masse man kan lese, men når man gjør noe, så lærer man mest. Det er i hvert fall sånn jeg lærer. Det er jo forskjellige måter å lære på. Noen liker å lese, noen liker å gå på forelesning. Anders, jeg lærte noe interessant av Anders her om dagen. Han sa hva en utdanningsinstitusjon bidrar med. Det er tilgang til kunnskap, sertifiseringer og et aktivt læringsmiljø. Så de to første, tilgang til kunnskap, det får dere, det kan dere finne hvor som helst. Sertifiseringer, det er jo Google og Facebook og alt sånt, men og folk kan lære alt det vi lærer i denne klassen her, kan man lære på egen hånd, men de aller færreste er disiplinert nok til å gjøre det. Så det at vi har noen felles avsjekk, vi har rapporteringer, vi har noen studentassistenter som skal hjelpe dere å lære, det tror jeg, og at dere er flere som lærer sammen, at det skal ikke være flaut å teste ut nye ting. Jeg tror det med trygghet, psykologisk trygghet, det er noe av det viktigste for å lære noe, at man føler seg trygg. Og det merker man jo nå når det er mange, nå er vi bare 67 stykker som fortsetter å er med, men det at man skal tørre å gå utenfor komfortsonen og drite seg litt ut, det tror jeg er veldig viktig. Engasjement tror jeg er viktig. Gode team. Dere burde tenke gjennom eksamensoppgaven. Da er det jo team på 3 og 3. Det er veldig viktig å velge et team som gjør at man er trygge på de andre teammedlemmene. Det er viktig å velge et team hvor man utfyller hverandre. Hvis man velger team bare basert på hvem man liker, så er det ikke sikkert at det blir effektive team. Det lønner seg å finne team som man er komplementerende til hverandre. Så gode læringsopplevelser kan være så mangt, og jeg tror det er veldig individuelt også. Et spørsmål om team som jeg har fått flere ganger, det er går det an å samarbeide på kryss og tvers av varehandel og digital markedsføring? Og ja, det går an. Og så et annet spørsmål jeg har fått flere ganger, er det lov til å være 4 på et team? Og nei, det går ikke. Nei. Da, skal vi se her. Da går vi videre. Da må jeg bare pause share for å... Et øyeblikk. Nei, nå er rekorderen, ja. Nå har vi rekordet hele den. Da skal jeg gi dere en kort innføring i det som heter OKR. Det er jo... Nå ser dere skjermen min hjemme. OKR står for Objective Key Results. Det er et styringssett som brukes i veldig mange ledende organisasjoner. Her er en liste over alle de som bruker det. Det er ikke noe nytt. Det begynte allerede på 50-tallet, men det har blitt... Det har blitt videreutviklet, og dere har allerede blitt introdusert for det med den første sliden jeg hadde i dag, med klassens ambisjon. Men jeg skal gå litt mer i detalj på hva det er. Nå ser jeg at klokken begynner å nærme seg 10 også. Så skal vi fortsette med denne her litt, og så tar vi en pause. I pensum så er det en bok som heter Measure What Matters. Den er skrevet av en som heter John Doerr, som antageligvis er en av de mest suksessrike innenfor
dette med digitalisering. Han kom inn til Google da de var 30 ansatte, samlet alle ansatte og introduserte dem for OKR. Og Google på den tiden var litt som en klasse. Det var stort sett akademiske, det var et akademisk miljø. Det var fullstendig kaos. De hadde lagd en søkemotor, og så kom han John Doerr inn, investerte, jeg tror det var $10 millioner i selskapet, som ikke tjente noe penger, og introduserte dem for OKR. Og den boken, hvis det er én ting i den boken som han, som dere skal sitte igjen med, så er det sitatet «It almost doesn't matter what you know, execution is everything». Og OKR, det er et system for gjennomføring. Så når vi bruker OKR i klassen, så er det målet er at det flest mulig av dere skal lære mest mulig, og så skal dere sitte igjen med ganske mye verdi i etterkant. Så OKR, det handler om å svare på to spørsmål hvert kvartal, og det skal dere også bruke i denne klassen. Så objective, det er hva ønsker du å oppnå? Og når dere deler dere opp i team, så skal jo dere se på eksamensoppgaven, og så skal dere som team, så skal dere bestemme dere for hva er det dere ønsker å oppnå. Så vi presenterer en spennende problemstilling, eksamensoppgaven, og så skal dere si og bli enige i teamet hva dere ønsker å oppnå. Og da kan dere sette lave ambisjoner, eller dere kan sette høye ambisjoner. Og hvis teamet består av noen, en som har veldig lave ambisjoner og to som har veldig høye ambisjoner, så kan det være en god idé å bytte team. Det er lurt å være samstemt på ambisjonene, og det er gøy med folk som har høye ambisjoner. Mye mer motiverende med folk som sikter høyt enn folk som sikter lavt. Så det spørsmålet skal man svare på, så key results, eller objective, det skal være noe som er inspirerende, noe som dere har lyst til å gjøre. Noe som gjør at dere har lyst til å stå opp om morgenen og bare kjøre på. Key results, det er hvordan har du tenkt å gjøre det? Hva konkret må gjøres? Hva må oppnås for å oppnå objektivet? Jeg skal vise eksempler på det. Vi gjorde dette her i fjor. Vi brukte OKR i fjor i klasserommet, og det fungerte egentlig veldig bra. Det var gøyalt. Det var noen studenter som hadde veldig lave ambisjoner i starten. Og så når de så da i Basecamp hvordan andre grupper hadde høyere ambisjoner, så justerte de ambisjonene. Og så ble det til at gruppene motiverte hverandre. Skal vi se om jeg har stoppet opp her. Nei, der kom den. Så Basecamp, i Basecamp, når dere logger inn der, nå vet jeg ikke hvor mange som har kommet inn i Basecamp, det er det verktøyet vi skal bruke for å synliggjøre hva hvert team har som ambisjon. Og så kommer det til å være sånn at man rapporterer der hver fredag, hvordan man ligger an. Så når dere har satt sammen teamene, underles dette først, hvis jeg kan dele, så står det forklart hvordan vi skal bruke OKR i klasserommet. Så for klassen, dette var det jeg sa i starten, så er det objektivet til oss som klasse, det er at dere skal bli meget attraktive på arbeidsmarkedet. Og hvordan vet jeg at dere er attraktive på arbeidsmarkedet? Så jeg vet det hvis 40% av dere som kommer i alle forelesningene får relevant jobbtilbud i løpet av semesteret. Så når dere begynner å skrive og begynner å dele på LinkedIn, så kommer både Anders og jeg og studentassistentene til å aktivt dele det som vi synes er veldig bra. Og det gjør at arbeidsgivere og vårt nettverk kommer til å se det dere leverer. Så vi kommer til å ha fokus på at dere må jobbe hardt, skrive mye. Og så skal vi gjøre vårt ytterste for å dele det som er bra. Og da er det jo viktig at dere lærer mest mulig. Så key result nummer én, det er det jeg kommer til å pushe på veldig. Det er 40% som kommer i
alle forelesere skal få relevant jobbtilbud. Og key result nummer to, det er at minst 50 av dere skal ha vært med å lansere en god nettbutikk. Og nå er det 70 stykker, så jeg håper jo at dette tallet skal bli høyere, at alle sammen skal være med å lansere en god nettbutikk. Og for å gjøre det, så må dere jo vite hva en god nettbutikk er, og det skal dere få svar på i løpet av, dere skal finne svar på det i løpet av ganske kort tid. Så minst 50 studenter har vært med å lansere en god nettbutikk. Key result nummer tre, det er at studentene har publisert minst 50 kvalitetsinnlegg i løpet av semesteret. Og det er det Beate som skal pushe litt ekstra på. Alle vi som er med å drive klassen, vi skal pushe på alt sammen her. Men da vet dere helt tydelig hvem som er liksom lead på de ulike key resultsene. Og da må dere også finne ut hva er et kvalitetsinnlegg, og det skal vi også øve på i løpet av semesteret. Key result nummer 4, det er at 50 studenter har suverene LinkedIn-profiler i løpet av semesteret, og jo fortere dere har det, jo bedre er det. Fordi når dere begynner å dele innlegg som dere skal få hver uke, så er det lurt at arbeidsgivere som leser noe bra, de kommer til å gå inn på LinkedIn-profilene deres. Så hvis dere gjør en god jobb i klassen, så skal dere kunne gå inn på LinkedIn-profilen deres, og så skal dere se hvem som har vært inne om LinkedIn-profilen deres. Og jo flere arbeidsgivere som har vært inne på, det kan dere se. Dere kan se hvem som har vært inne på LinkedIn-profilen deres. Så vi skal da presentere eksamensoppgaven for dere. Og hensikten er at det skal være et interessant problem. Og så skal dere løse de problemene, og så skal vi hjelpe dere å markedsføre dere selv. Og hvis dere gjør det, så tidligere erfaringer er jo at en student for et par år siden endte opp på God Morgen Norge for å snakke om klassen. Og det telte jo ganske positivt for alle de andre i klassen, og hun sitter og snakker om Digg 2100 eller Digg 2103 på God Morgen Norge. En annen student for et par år siden ble favorittmarkert. Han tweetet om klasserommet, og så kom Jens Stoltenberg inn og favorittmarkerte innlegget hans. Så det dere gjør i klassen, det er ikke noe dere nødvendigvis bare oss i klassen har tilgang til. Det blir jo offentlig, og det er jo det som er kult med det, at hvem som helst har mulighet til å skrive noe som statsministeren da leser. Og det setter jo litt forventningspress også, så man har muligheten til å påvirke. Google og Facebook, de er også veldig opptatt av mye av de samme tingene som vi er opptatt av i denne klassen. Alexander, som dere har allerede hørt på, som nå jobber i Facebook, han fikk jo drømmejobben i Google etter å ha gått i denne klassen. Andre studenter har sagt at de har konkurrert med folk fra London School of Business, og ikke vært ferdig på Høgskolen Kristiania, og så har de endt opp med jobb i Facebook. Så det er lurt å ta denne klassen, og det er lurt å gjøre det som er oppgavene. Nå tror jeg vi tar en liten pause. Nå er klokken 10.05, så jeg foreslår at vi tar 10 minutter pause. Jeg kan enten så kan vi bare ha det åpent, eller så kan jeg dele dere opp i breakout rooms. Og så kan dere småsnakke litt i breakout rooms, eller så kan dere komme tilbake i hovedrommet. Anders og jeg, vi sitter her, og hvis dere har noen spørsmål i pausen, nå stopper jeg deling, stopper recording, eller pauser recording, tror jeg det er. Stopper recording, og så deler jeg. Nå har jeg gått inn i Basecamp, og der kan jeg se hvem som er inne, så her kan jeg få oversikt over alle sammen, så jeg ser jo at det er en del folk som ikke har kommet seg inn enda. Basecamp er et prosjektstyringsverktøy som vi bruker til å styre klassen. Og her ligger det en del informasjon. Det er lurt å lese dette først, der hvor det står NB, les dette først. Her er det som heter OKR-oversikt. Her skal dere, når dere har satt sammen teamene deres, så
når dere får beskjed om at nå er det på tide å legge inn ambisjon og key results, så skal dere legge det inn her, sånn at alle andre i klassen kan se ambisjonene til alle andre. Her borte er en del viktige dokumenter, og det er her eksamensoppgaven ligger. Eksamensoppgaven 2020, og det er ikke noe... Den her er ganske lik som den eksamensoppgaven i fjor. Så jeg kommer bare til å gå gjennom veldig fort, og så kan dere lese resten selv. Deloppgave 1, det er å sette opp en nettbutikk. Det vil si at dere skal velge en plattform, dere skal finne ut hva dere har lyst til å selge, dere skal finne ut hvordan dere skal selge, dere skal gå gjennom øvelsen med å sette opp en helt fullverdig nettbutikk. Deloppgave 2, den har vi egentlig snakket litt om. Dere skal sette opp forslag til målsetning i form av objectives og key results. Og dere skal rapportere fremdrift hver fredag. Og det er obligatorisk. Deloppgave 3 er at dere skal lage en lanseringsstrategi for nettbutikken. Det vil si at dere skal forberede en presentasjon enten for en potensiell arbeidsgiver. Når arbeidsgivere spør om, ja, hva har dere gjort, så kan dere ha den presentasjonen for arbeidsgivere eller en potensiell investor som har lyst til å investere i dere. Deloppgave 4 er blogginnlegg med refleksjonsnotat. Det vil si at dere skal dokumentere hele prosessen. Så fra dagen i dag hvor dere tenker, er det mulig, dette her kommer jeg aldri til å klare, helt fram til den dagen hvor dere har lansert og sier, oi, tenker jeg ganske stolt over hva jeg klarte på en måned, eller to måneder, da. Det blir jo flere måneder her. Og så deloppgave 5, den kan jo Anders snakke litt om. Ja, da går vi over i det å lage en digital markedsføringskampanje som skal basere seg på en strategi. Og da kan dere velge å fortsette å jobbe videre med nettbutikken, eller dere kan jobbe med bloggen til en av deltakerne i gruppa. Så dere skal skrive en strategiplan, og så skal dere vise frem hvordan dere gjør annonsering i Facebook og i Google, og så skal dere snakke om de viktigste nøkkeltallene, performance indicators, som dere følger i Google Analytics. Rull ned. Deloppgave litt høyere opp, 6. Deloppgave 6. Der skal dere analysere trafikken som dere har fått i nettbutikken eller på bloggen. Så da skal dere gå inn i Google Analytics og analysere. De av dere som ikke har fått nok trafikk, det finnes en bakvei ut, og det er å analysere data i Google Merchandise Store, som er en nettbutikk som Google har, hvor de selger sånne kaffekopper med Google-logo. Deloppgave 7, der skal dere bruke Data Studio egentlig til å lage en veldig enkel dashboard for de viktigste KPI-ene fra oppgave 6. Og deloppgave 8, den har vi jo snakket om lenge, men det er der dere skal vise at dere har kompetanse, så dere skal ta Google Digital Garage, dere tar Google Analytics-kursene, og dere tar veldig gjerne Facebook Blueprint, og så ser jeg at det er en del andre som har tatt mange sertifiseringer. Jeg har lagt merke til det på LinkedIn. Og så til slutt så avslutter dere med å vise at dere har en LinkedIn-profil i toppklassen. Så da skal dere vise at den er får sånn 100% score i LinkedIn. Hva er det jeg hadde? Nå kan du overta KP. Ja. Da går vi tilbake til... Er det noen som har noen spørsmål om det? Nå har dere fått se hele eksamensoppgaven. Den ligger i Basecamp. Og Basecamp, dere må aktivt melde dere inn her. Her kan jeg se, jeg regner med at dere kan se skjermen min her nå. Ja. Her kan jeg se hvem som har meldt seg inn, så det er en del folk som ikke har meldt seg inn her. Så hvis ikke du melder deg inn her, så mister du ganske mye. Men eksamensoppgaven får du se også via tradisjonelle kanaler, og ja, den skal besvares på... Weisslov. Ja. Hvor er det du oppdaterer hver fredag som vi skulle gjøre? Hver fredag, så her er det en eksempelrapport. Så dere kommer til å få en melding
når dere har registrert det, som ser sånn her ut. Så her står det uke 17, 2020, team OKR, svar påkrevd. Da får dere en mail, og da klikker dere på lenken, og så legger dere inn status, deres teamstatus i kommentarfeltet. Og her har jeg laget et eksempel på, dere ser det en eksempel her. Ser dere det eksempelet jeg deler, eller? Ja. Ja. Dere skal følge nøyaktig dette formatet, fordi det kommer til å komme inn ganske mange rapporter, og da er det veldig viktig at det er i samme struktur, så at det er lett å scanne gjennom. Så det dere skal inkludere her er teamnavn, nettbutikk URL, teammedlemmer navn 1, 2 og 3, og så skal dere gjenta hva dere har satt som ambisjon, og så skal dere skrive inn de tre key resultsene som dere kommer frem til. Og det tallet her, det står for 5 av 10. Det betyr at det er 50% sjanse for at dere oppnår dette key resultet. Så hvis dere føler at dere er nærmere å nå ambisjonen deres, så øker dere dette tallet her til 6 av 10. Hvis dere føler at teamet funker ikke, hvis alt bare er elendig, så kan dere gå ned til 1 av 10. For da kan vi se at det er noe som er gærent. Og hvis dere har noen spørsmål eller kommentarer, korte spørsmål som dere tror kan være relevante eller motiverende for andre, så kan dere skrive et kort notat. Men ikke skriv lange avhandlinger her, men ting som kan være relevante. Så når denne her kommer på fredag, så må dere rapportere i løpet av, eller i hvert fall før mandag morgen. For da kommer jeg til å gå igjennom, og så kommer jeg til å se og notere. De som ikke rapporterer, de faller ut. Var det tydelig nok? Hvorfor starter du på 5 av 10? Fordi man ønsker at folk skal jo sette opp en ambisjon som er noe å strekke seg etter. I fjor så var det noen som satte opp «Jeg skal lære mye om netthandel» som ambisjon. Og så var det noen andre som skrev «Jeg skal lage en ekte nettbutikk og lansere den innen den og den datoen». Og så hadde de key results som var omsetning på 10-15 000 kroner første to ukene. Og det er mye gøyere å ha høye ambisjoner, så man skal sette så høye ambisjoner og så høye key results at det er bare en 50% sjanse for at man når dem. At man må jobbe skikkelig hardt for å komme i mål. Men dette er ikke, dette er for en selv. Så, men vi skal snakke mer om det etter hvert også. Da tar jeg og gir ordet til, nå har vi gått gjennom eksamensoppgaven, så har vi kort presentert OKR, men Marius og Ola, dere kan nå overta. Jep. Skal vi se. Ola, er du her? Jeg er her, vet du. Vi kan jo introdusere dere selv. Og... Sånn. Perfekt. Ja. Vi skal prate litt om hvordan vi løste denne oppgaven i fjor, når vi var i akkurat samme posisjon som dere. Ikke så mye erfaring på området. Og høre mye fra mange, som høres veldig kult ut og ganske vanskelig ut. Men også litt om hvordan vi løste utfordringene langs veien. Da. Og ja, jeg heter Marius Schaprer. Jeg er 26 år fra Hønefoss. Og nå jobber jeg som operativ markedsassistent i Inevo, samtidig som jeg er medeier i Brisen, sammen med Ola. Hallo, mitt navn er Ola Olsen. Jeg er 24 år gammel og kommer fra Tønsberg. Satt i deres sko for et år siden og hadde ikke noe kunnskap eller erfaring med nettbutikk, og bare gønna på og gjorde det beste ut av det. Hadde veldig mye lærdom og moro med det. Nå er vi en som styrer PowerPointen og en som ikke gjør det, så vi får se hvordan det går. Vi kan prøve å kjøre videre. Ja, så det her er litt hva vi skal gå gjennom i dag da. Hvordan vi løste eksamensoppgaven, hva vi måtte avklare tidlig, hvordan mål vi satt, OKR, sånn som KP pratet litt om nå, hvilke verktøy vi brukte, hvordan vi gikk frem for å lansere, og så har vi en liten oversikt over ressurser dere kan få bruk for.
og konkludere litt hva gikk bra, hva gikk dårlig. Og så skal vi fortelle litt om tiden etter eksamensoppgaven da. For det finnes jo enda nettbutikken tusler og går, og det har skjedd litt ting. Så vi skal ta dere med litt gjennom hele veien. Kult. Her ser dere et screenshot fra vårt deledokument fra i fjor, der vi var tre karer som noterte sammen i Google Docs. Og utringet i rødt der, så ser dere kanskje minutter eller minutter etter vi fikk vist frem eksamensoppgaven. Og her ser du at, jeg husker ikke hvem det var, men en av gutta foreslår å lage merch. Og det til en... en fiksjonell podcast som vi hadde planer om å lage, som aldri ble noe av. Men du ser det tok et par sekunder her, så var planen i boks egentlig. Sikkert ikke like lett for alle, men jeg tror det bare er å finne noe man kan tenke seg å enten kjøpe selv eller bruke selv, så er det et godt utgangspunkt. Så, da hadde vi noen, oi, hvis du går rett steg tilbake igjen, skal vi se, så hadde vi noen tanker sånn med en gang etter forelesningen. Vi var alle tre ikke noe lystne på å gjøre noe halvveis. For det er vel slik i år som det var i fjor at man ikke trenger nødvendigvis å selge noe, men at i hvert fall fronten på nettbutikken skal være klar. Men vi ville gjerne selge noe eget og ha noe som var litt gøyalt og moro. Så vi bare kjørte på. Ja. Og da vi hadde bestemt oss da, for at vi skulle lage brisenklær, så har ikke noen av oss erfaring med noe grafisk design eller noe logolaging fra tidligere. Så vi fikk snekret sammen noe utkast som dere ser oppe der. Jeg var litt usikker på hva logoen skulle være og tenkte litt whisky, pils eller vin da. Så snakket vi med en kompis av meg som driver med dette, og fikk han til å slenge sammen noen logoer for en ganske billig penge, da. Kompispris på det. Og da endte det med at vi syntes den med vin var fetest, og tenkte at da går vi all in på den. Og derfor så gikk vi fra den lille sketsjen her til en ganske stilig logo, da, som vi fortsatt i dag er fornøyd med. Hvis jeg, det første valget vi tok, som Carl Philip nevnte i stad, er å velge plattform. Vi hadde en gjesteforelesning med noen karer, i hvert fall en av de skal snakke for dere også, som snakket litt om både WooCommerce og Shopify. Der det ble nevnt at WooCommerce er kanskje litt bedre og har litt flere muligheter for mindre penger med de som har litt kunnskap. Men at Shopify, når vi får en gratis bruker som vi gjør, er mer enn bra nok for den oppgaven, og er gull for nybegynnere. Så det var ikke noe vanskelig valg for oss, vi hoppet rett på Shopify. Og så googlet vi litt muligheter for å få lage klær. Vi ville gjerne at klærne skulle kunne bli solgt og komme til kundene i løpet av eksamensperioden. Og etter litt research så fant vi et selskap som heter Printful, som driver med print on demand og dropshipping, som er en businessmodell der vi, og sånn som dere kanskje kommer til å gjøre, lager en nettside, og som tiltrekker seg kunder, og så betaler de der, og så kommer det bare en automatisk ordre til leverandøren, som enten lager det der, eller sender det de allerede har klart, som går rett til kunden. Så det eneste man trenger å gjøre er egentlig å sette opp butikkfronten, og så går resten av seg selv. Så det var businessmodellen og plattformen og selskapet vi valgte å samarbeide med. Kan vi hoppe videre med? Mm. Og så, ja, Printful. Snakke litt om liksom, hvilke muligheter man har der. Og da vet jeg at dere har vel i klassen Vetle, som har holdt litt på med dette selv, som jeg kontaktet på LinkedIn, fordi jeg tenkte, oi shit, han her har laget klær. Det her ser jo jævlig bra ut. Kanskje han har en leverandør som vi kan benytte oss av, jeg og Ola. Vi har ja, vurdert litt frem og tilbake på om vi skal fortsette med Printful eller ikke. Så da har dere en ressurs der, da dere sikkert kan spørre litt om tips og triks, hvis dere tenker at Printful kan være aktuelt. Da.
Og det som er litt greia er at du kan lage en logo eller design, bilde, hva du vil, og putte det på nesten alt som finnes av type klær da. Og da har du liksom klær til menn, dame, barn, hatter, eller hatter og hatter, kapser og luer, accessories, home and living, du kan lage puter, du kan lage kaffekopper. Det er liksom, det er det, ja, mye muligheter da. Så hvis dere har et eller annet, ja, hvis dere tar noen fine bilder, har en artig greie dere har tenkt på, så er det, det er en mulighet til å gjennomføre skikkelig ved å bruke printful da. Og det er også enkelt å koble opp med Shopify-nettbutikken. Skal vi se, og som dere har lært nå, så skal dere sette opp mål gjennom OKR, som dere skal følge gjennom hele oppgaven. Oi, nå kom jeg bort det. Skal vi se, og her ser de vi satt i begynnelsen. Vi fortsatte egentlig med de også. Vårt objektiv var sentrert rundt oss, og ikke selve nettbutikken. Og det var å tilegne oss sterk kompetanse på oppstart, lansering og å drive nettbutikk. Og for å kunne oppnå det, så følte vi at vi måtte oppnå disse seks key resultsene. Den første her er en fullt fungerende nettbutikk fra første møte med nettbutikken og til varen kommer til kunden. Den andre var å få i gang en følgegruppe i sosiale medier. Her satt vi som key result å få 150 på tvers av Facebook og Instagram. Nummer tre var å få i gang en e-postliste med nyhetsbrev, samlet via sosiale medier og selve nettsiden. Nummer fire var å lage tre unike designs som vi skulle selge. Nummer fem var 20 salg på nettbutikken dette kvartalet, noe vi følte var kanskje litt bolsig eller hårete, men vi ønsket å sette noen mål som ikke ble satt med en gang. Nummer seks var å ha noen fotoshoots med produkter og bilderedigering fullført, slik at vi fikk bilder både på sosiale medier og nettbutikk som virket litt mer profesjonelle, og derfor gjør det litt lettere for folk som ikke er kjent med oss til å tørre å ta det steget da. Virke litt mer profesjonelle. Mm. Og da var det jo egentlig bare å sette opp bruker på Printful og få bestilt noen samples, sånn at vi hadde de, at vi hadde noen produkter å ta bilder med. Akkurat de bildene her er fra litt over hele, gjennom hele prosessen. Men de bildene vi har på toppen her, det er, det var liksom fra de første fotoshootene vi tok da. Da var vi bare, ok, vi må få på logoen, vi må få bestilt noen klær vi tror kan se fete ut, og ta masse bilder. For da hadde vi, ja, som Ola sa, at for å få det til å se litt autentisk ut og litt ekte ut, så ville vi før vi lanserte fylle profiler både på Instagram og Facebook, og ha nettbutikken med ekte folk med ekte klær på da. For Printful gir da også muligheten til å få sånne, ja, det ekte folk mannequin-bilder liksom, at du kan putte dine klær som du har designet på folk, og så ser det ganske, det ser ganske bra ut det også, men vi hadde lyst til å liksom prøve oss litt på det, å ta bilder og gjøre det enda mer til noe vårt eget da. Så da, og jeg har jo et kurant kamera, jeg kan ta litt bilder, så bildene ble ganske bra, men det, du er ikke avhengig av å ha liksom et godt kamera for å få til det her. Du klarer fint å ta god nok kvalitet til nettsider og sosiale medier med telefonen din. Har vi også, fikk vi litt hjelp av en kompis som mekka en video som man ser litt her. Nå har vi ikke, får vi ikke spilt av den, men det er kanskje like greit, for vi syns at det ble veldig sånn dressmannete, den videoen. Da tenkte vi at vi testa litt, men så droppa vi det, for vi syntes ikke det var helt, det ble ikke akkurat det vi håpa på da. Men ja, så det var en del av strategien vår da, å samle inn masse innhold sånn at vi kunne fylle opp sosiale medier og nettsiden. Kult. Og her ser vi på innsiden av Shopify, når man bygger nettsiden sin. Som dere kanskje kan hoppe til konklusjonen med, så er det veldig intuitivt og superduper enkelt.
Man bytter ut bilder og tekst og slik der man ønsker, legger til seksjoner om man ønsker en, å samle inn e-poster til nyhetsbrev, man kan legge inn kataloger med produkter som ruller og går, man kan ha kategorier, alt mulig rart. Så har de masse, masse sånne gratis temaer som ligger ute. Det finns ting man kan betale for også, som kanskje ser enda bedre ut, men det som er der gratis holder i lange baner i starten i hvert fall. Så her er det egentlig bare å google, søke på bloggartiklene Shopify selv, og bare leke seg egentlig. Man merker fort at det er gøy når man får lekt seg litt med estetikken og hvordan man ønsket at en nettbutikk ville sett ut selv. Da. Så det kan kanskje se skummelt ut. Bare en kort kommentar. Ja. I fjor så var det mange som registrerte seg på Shopify og begynte egentlig med en gang. Og det lønner seg å gå inn på den lenken og registrere seg der, for da får man tilgang på en Shopify-konto som ikke er tidsbegrenset. Så gå inn på den dig2103.inevo.no og registrere, så setter vi opp en Shopify-konto for dere som har ubegrenset varighet og som har tilgang til en del annen funksjonalitet også. Så... Ja, det er definitivt kul. Man kan jo betale for bedriftsbrukere og større ting også, men ikke noe man trenger i det hele i starten. Ja. Så det er noe alle klarer å få til og leke seg litt her. Og som sagt så har Shopify ekstremt mange artikler, både på norsk og på engelsk. Så hvis man går på hjelpsiden der og bare søker på noe, så er det 1, 2, 3 artikler om alt mulig rart av problemer. Så det er også greit å vite. Var det vanskelig, ja. Var det vanskelig eller lett å lage nettbutikk? Jo, det var... å få det til å fungere er veldig lett. Og så blir det å få det til å bli slik man vil, er jo litt annerledes da. Men det blir jo bare å knote og forsøke å prøve. Men jeg har ikke noe tvil om at alle klarer det. Så finnes det jo andre enn Shopify også. Man har jo Wix og Squarespace og lignende som... som også gjør det like lett. Skal vi se... Fikk vi en kommentar her nå at det er også er masse tutorials på YouTube, og det er godt poeng det. Altså. Jeg har brukt mange timer både på YouTube og Google på de greiene her. Ja, det er generelt godt tips det. Google ja. Og søke på YouTube redder oss alltid. Skal vi se, da kan vi hoppe videre. Ja. Og så sånn her så den ut da, og den ser fortsatt sånn ut i dag egentlig. I starten så hadde vi en del flere produkter, vi kutta litt ned på det, for det ble veldig bredt og lite... Ja, det er bedre å ha noen produkter vi er godt fornøyd med da, enn å ha 20 produkter som er helt kuran. Så vi valgte å ha forsiden sånn her, og utforme forsiden på nettbutikken din. Der er det noen faktorer som er veldig viktige å tenke på. Og det, vi hadde en forelesning med KP, hvor han gikk gjennom hva du burde tenke på når du oppretter nettbutikk, og at vi fikk knallgode tips der, og har brukt alt. Og så her ser dere også at vi har lagt litt fokus på som her så ut på mobil, da. For det er jo som dere sikkert har hørt av Krokan og Staude, så er det mobil først som gjelder. Så alltid når du sitter og trikser inn i Shopify her, så ta på sånn preview mobile. Det er der majoriteten besøker deg fra. Ja, skal vi se. Da har vi litt om betalingsløsninger. Nå har jo vi bare førstehåndserfaringer med Shopify, men alle de andre plattformene tilbyr mye av det samme. Her ser man avbildet noen av de mulighetene man har på Shopify. Vi valgte å gå med et selskap som heter Stripe, som leverer betalingsløsningene Visa-kort, Mastercard, PayPal og Apple Pay. Det er mulighet til å få Vipps på Shopify, men da trenger man en bro mellom et program, siden de ikke har noe Apple-integrasjon enda. Og da finnes det ikke noe gratis versjon av, som vi er kjent med i hvert fall. Så det kan være litt knotete, men det er i hvert fall mulig hvis det er noe man ønsker. Og så er det greit å vite at
alle betalingsløsningene tar en transaksjonsgebyr, som er gjerne en prosentsats og kanskje noen cent i tillegg per, per kjøp. Men det er det ikke noen måte å komme seg unna. Det må alle betale. Og så finnes det litt forskjellige prosentsatser fra forskjellige tilbydere, men de ligger gjerne på om lag 2,0 når man har lite kjøp i starten. Stripe, som vi brukte, bruker om lag 7 dager på å utbetale pengene, hvis man har på at de skal automatisk overføres hver uke. Så hvis man skal bruke Printful, så er det smart å legge inn noen kroner på forhånd. Sånn som vi, da vi lanserte, fikk inn noen salg med en gang, og da, hvis man ikke har noen penger der på forhånd, så må man vente til at pengene blir utbetalt til Stripe, og så kommer det bli trukket igjen. Så det er lurt å legge noen kroner på forhånd hvis du vil at ting skal sendes og lages med en gang. Så det er litt tips. Mm. Skal vi se. Ja, også litt sånn hvordan vi la opp våre sosiale medier da, før vi gikk ut i offentligheten med dette. Fylte innhold på Instagram-profil. Alle de bildene her ble tatt veldig med en gang vi fikk de klærne. Bildet her også. Og så, ja, bare lage noen ryddige profiler på både Facebook og Instagram. Fordi vi hadde tenkt, som sikkert mange av dere, å bruke annonsekronene vi var så heldige og fikk av Facebook. På å annonsere på Facebook og Instagram, da. Så, ja, og noe av det annet som er gull med det, er at hvis de er inne og besøker Instagram-profilen din, så kan du koble opp disse produktene og bildene med produktene i din Shopify-butikk. Så du ser her alle produktene som er avbildet på Instagramen vår. De kunne du bare klikke på, og så dukker det opp en liten firkant med, ja, ganske direkte lenker rett inn på nettsiden deres da. Og det er jo, ja, hvis dere har hatt Krokan nå i starten, så er det mye snakk om transaksjonskostnader og de greiene der. Og det er en måte å få sunket de litt da, sånn at de kan hoppe rett inn i handlekurven på akkurat det produktet du ønsker å vise frem på Instagram da. Skal vi se, det renner en kommentar her, jeg vet ikke. Jeg tror det bare er KP som linker til nettbutikker. Ja, ok. Det går nok fint. Ja. Ja, så det er litt hvorfor vi ville ha dette her på plass før vi lanserte da. Oi, jeg håper jeg... Går du feil vei? Nå går jeg feil vei. Ja, så det var en del vi skulle ha på plass. Noe annet var dette? Ja, vi hadde lyst til å sette opp nyhetsbrev før vi begynte. Så før vi lanserte hadde vi en sånn side, landingsside på nettsiden som samlet inn e-poster. Vi førte ikke så mye trafikk til det, men vi kunne hvis vi hadde ønsket. Vi valgte å gå med et selskap som heter Mailchimp, som enkelt integreres med Shopify bare ved et par klikk. Bare gå inn på apps på Shopify og søke på Mailchimp, så er det gratis opp til et visst volum, som er mye høyere enn man kommer til å ha i denne perioden. Det første vi satt opp var et sånt velkomstbrev, som vi skrev i en av forelesningene til KP faktisk, bare på et minutt eller to. Bare noe kjapt jovialt køddende greier. Bare som en takk for at de meldte seg på nyhetsbrevet. Det neste vi satt opp var noen automatiserte e-poster. Det var en serie med forlatt handlekurve e-poster, så hvis noen legger en vare i handlekurven på nettbutikken, for så å glemme det X ut eller gå til en annen side, så får de en e-post som ligner denne som er avbildet der på en time etterpå. Dette er vel den som kommer dagen etterpå her, for det er den andre e-posten. Og da prøver vi å innse at ikke glemme oss. Varen din ligger fortsatt i handlekurven, så nederst her så ligger det en CTA-knapp som de kan trykke på og hoppe rett inn i betalingsløsningen. Det har ikke ført til masse salg, men det har ført til noen, som er gøy. Det koster jo ingenting og tar et par minutter å sette opp, så hvorfor ikke?
Og det siste vi brukte det til var nyhetsbrev. Bare generell info om hva som skjedde, nyheter og sånt. Vi brukte det blant annet da vi hadde midlertidig problem med nettbutikken, så den måtte settes på pause. Men da den var fungerende igjen, så sendte vi ut et nyhetsbrev og informerte om at ting var opp og gå igjen, og at det var en mulighet for hyggeligere pris akkurat nå med en gang den åpnet, og det førte til trafikk og salg der også. Så det er en lur måte å i hvert fall få øvd seg på litt e-postmarkedsføring, som definitivt er en kanal man kan tjene mye på i mange bransjer. Jopp. Noe annet artig vi prøvde er den greia her, Bonjouro, som også som Mailchimp og Facebook og mye annet har enkel integrasjon med Shopify. Det er Bonjouro her da. Og der kan man lage videoer, lage små videohilsener til folk som gjør noe, interagerer med siden din da. Eller i dette tilfellet så var det først sendte vi video til de som hadde meldt seg på nyhetsbrevet, men sånn liten hilsen, her ser du et bilde av meg, ja, sikkert litt sliten om morgenen, ser det ut som, men ja, som sendte en liten takkemelding til en eller annen fyr da. Takk for at du meldte deg på vårt nyhetsbrev, så hyggelig. Og litt av grunnen til at vi ville teste det her, det var fordi det blir jo en veldig personlig markedsføring da. Og for de folka som ikke kjente oss, så får man liksom, du blir husket da, hvis du popper inn i e-posten deres med en video av deg selv, som takker og sier navnet deres personlig. Da blir du husket, det kan liksom skape litt som word of mouth. Et lite eksempel på det er, ja, det var selvfølgelig noen kolleger av mamma som kjøpte de greiene her av oss. Sånn er det gjerne i starten, at det er familie og venner som støtter deg. Og så, men da sa mamma det at hun Berit på jobben hadde fått en innmari hyggelig video av oss gutta som takket pent for at hun hadde kjøpt det plagget da. Så det var litt artig. Så denne her fikk vi fått på plass før vi lanserte, sånn at liksom, den skulle være med å liksom spre ordet litt da i starten. Og den er sånn gratis versjon i 14 dager. Hadde i hvert fall det når vi holdt på. Jeg regner med at det er sånn enda de fleste programmene er sånn. En annen ting vi gjorde med Bonjouroen var å utnytte muligheten. Man kan legge inn en sånn call to action, en sånn knapp som de kunne velge hvor skal lede til. Og da valgte vi å sende de folka som fikk en Bonjouro-hilsen av oss, vi valgte å be om at de skulle følge oss på Instagram. Jeg føler i hvert fall at man gjør noe sånn her, så er det helt greit å få følgere på Facebook og sånn. Det er liksom familie og venner. Alle er der, men det er litt tyngre å skape engasjement på Instagram da. Så det her var liksom en av måtene vi prøvde å øke det antallet der på. Og så kan man gjøre den personlig liksom med merkevaren her. Jeg ser man kan legge inn logo, så er det et sånt vinglass i bakgrunnen. Så det var ganske artig, og ganske artig å prøve. Det var Even og Eivind fra Markedsføringspodden som var inne og tipset oss om det, og hadde gjesteforelesning. Så da tenkte vi, ja, det burde vi prøve da. Ja. Stor shoutout til Markedsføringspodden, det bør alle subscribe til og høre på. De er ordentlig flinke og diskuterer og lærer ting sånn at det er lett spiselig, selv om det er ganske gode ting og teknikker og greier de snakker om, så er det lett spiselig. Så det er et tips. Subscribe til de. Helt klart. Vi ser, og så når nettbutikken var klar, og alle profilene var oppe å gå, så var det tid for lansering. Vi hadde ikke noen oppgave om en lanseringsstrategi, tror jeg, i hvert fall ikke i KP sin del. Så det ble litt mer hva vi tenkte ville ha best effekt. Så vi la ut et innlegg på Facebook-siden til bedriften, der vi tipset om at nå denne første uken etter lansering, så var det 10% rabatt hvis man meldte seg på nyhetsbrevet. Så da prøvde vi å få både folk til nettsiden og til å melde seg på nyhetsbrevet, som fungerte fint. Og så tok vi alle tre gutta og delte innlegget og skrev litt hva det var, og oppfordret folk til å følge og sjekke ut og handle hvis det skulle
falle i smak. Det samme gjorde vi på Instagram og LinkedIn, og oppnådde både mye engasjement og hyggelige tilbakemeldinger. Som du ser så er det 22 folk som har delt innlegget på Facebook til venstre her. Og alle andre innlegg ble også delt masse, så det var kjempegøy. Det var mye trafikk som kom inn med en gang. Mm. Så det bare må ikke være... Det kan jo være litt kleint, men hvis man har lagd noe som man synes er interessant, og man utdyper at det er en skoleoppgave, så er det ikke noe... Ingenting som hindrer deg fra å dele det. Det er det bare å kjøre på. Ja, og så her har vi litt tall da, fra både Shopify selv og Google Analytics fra den første fra lanseringsdagen. Som du ser så solgte vi for 5142 kroner, noe som var over all forventning av hva vi hadde regnet med. Så det var på ettermiddagen, mars, 17. mars. Da løsnet det litt, og det var jævlig artig. Ja, som sagt så spredde det seg fælt i Facebook, spesielt Facebook kanskje. Vi ser, og det som er, ja, det som er det greia her er at her har vi et tall fra Google Analytics, som har enda mer detaljert oversikt enn det er i Shopify her da. Så ser man at mesteparten, det kommer jo fra Facebook. Vi hadde totalt 651 brukere som besøkte mye Facebook og Instagram, og de som ikke kom fra Facebook eller Instagram, de hadde nok sett det der først, for det var ikke noen andre steder. Og de som visste URL-en vår, de må enten ha googlet og gravd litt, for vi hadde ikke noen særlig autoritet i Google heller på den tiden her. Så det var liksom, ja, man kan få en del ut av bare å spre det i sosiale medier da. Og LinkedIn, vi ventet kanskje til dagen etter med å dele det på LinkedIn, lurer jeg på, for her ser vi at... det er Facebook og Instagram som gjelder. En annen ting som kan være litt artig å se på, spesielt i en nettbutikk da, og når du har lenket til forsiden på nettbutikken, så er det bounce rate-en. Hvor mange er det som bare spretter inn og hopper ut, uten å liksom klikke seg videre, se på noe som helst? Det er det som heter bounce rate her da. Og den er på 16%. Det betyr at det var 16% av de 651 som hoppet inn, og bare stakk med en gang uten å klikke seg videre da. Og vi synes det, vi er veldig fornøyde med den prosentandelen der da. For det betyr jo at resterende folk har vært inne og bladd litt. Minst en side. Så det er jo litt sånn artig tall, og det her er jo som vi brukte, de tallene her brukte jo vi i den oppgaven Anders snakket om i sted. Om å liksom vise tall fra Google Analytics og sånn. Skal vi se. Ja, nei, man trenger jo ikke... Og det å opprette AS, det gjorde vi etter eksamensoppgaven var ferdig, bare så det er sagt. Kan jo si kort om det også, at dette her gjorde vi fra egen lomme veldig lenge. Så vi... Ja, men nå har vi liksom... Hvor mye har dere spandert på dette her? Totalt? Vi har ikke brukt så mye penger, men som jeg nevnte i sted, så la vi noen kroner i Printful, sånn at det skulle ligge der i tilfelle vi fikk mange salg med en gang. Ja. Men vi har ikke betalt for stort. Nei. Vi brukte pengene vi fikk fra å ta Blueprint-kursene, de kupongene. Ja. Og det meste går jo egentlig av seg selv her. Så... Dere har ikke betalt, dere har betalt for domene kanskje? Ja, jeg kjøpte domene... for både .com og .no, så tok jeg de som tastet inn .com ble ført til .no, men det kostet 17 kroner i året, så det var ikke store kroner. Det var derfor vi gikk for en litt lengre domene også. Ja. Og det var jo også noe som folk oppdaget i fjor, fordi i utgangspunktet når man setter opp en Shopify, så får man et litt sånn spesielt domene, sånn brisen.myshopify.no eller .com. Og det er jo ikke så veldig proft. Og så var det plutselig noen av studentene som fant ut at det var mulig å få et proft domene til å peke mot den Shopify-butikken, og det kostet ikke noe. Så totalkostnaden for å sette opp brisenshop var da domene til 17 kroner og bare en gratis Shopify-konto, så man trenger ikke å bruke mye penger her.
Nei, stemmer. Og det er også veldig lett å sette opp, og at den blir rerouta til nettbutikken er ikke noe problem inn på shoppen heller. Jeg tror det er noen tidligere studenter som skrev oppskriften på det, men jeg husker ikke helt hvem, men hvis dere husker hvem, så kan dere gjerne dele det. Jeg husker ikke hvem, men det hørtes veldig kjent ut. Men det er både på, det var vel kanskje webhuset eller en av de vi brukte, og både der og på Shopify så var det forklaringer på hvordan man rerouta det til Shopify-butikken. Ja. Så det er ikke noe problem, bare google litt. Det ser mye mer proft ut også, når, hvis man skal på jobbintervju og sånn, og så er det veldig proft å dra fram et «dette gjorde jeg i studietida». Definitivt, og det var noen klassekamerater som tok enda et steg videre og betalte noen kroner mer og fikk e-poster som var til domene også. Mm. Sånn at vi kunne fått at Brisen for eksempel, men det gjorde ikke vi da, men det er også en mulighet hvis det er ønskelig. Mm. Så det var litt første dagen. Og så ja, skal vi se. Vi prøvde oss på litt influencer-markedsføring. Marius her har en god kompis som står proft på snowboard, som blant annet deltatt i X Games og lignende. Som syntes det vi startet var kult og var veldig med på å ta litt bilder og hjelpe litt til der han kunne ved å bare få noe klær. Så Marius han tok en dag ute i sola og skatet litt og hang i parken og sånt. Fikk litt innhold, og så siden han har litt følgere på Instagram så har han mulighet til å legge ut story med swipe up-funksjon der. Som du ser helt nede i høyre hjørne her, så var det en post som han la ut, og hvis man swipet opp da, så kom man rett inn i nettbutikken. Så ser man nederst her fra Analytics, så er det noen fjelltopper fra rundt da han la ut innlegget. Så det var egentlig bare å bruke folk man kjenner, og kanskje ikke mase, men folk er behjelpelige hvis de kan, og det er bare å prøve. Så var det gøy å kunne spore og se hva slags respons man fikk. Mm. Ja, videre, så, som jeg var litt inne på i stad, vi testet litt annonser i Facebook Business Manager, hvor du kan annonsere både i Facebook og Instagram. Dere har vel hatt en liten innføring i det her av Alexander Neli og Martine Fras, hvis jeg husker riktig, var de vi hadde vært på. Og der, ja, der lagde vi, det her er fra liksom en gang vi hadde lansert da, da hadde vi lagt opp slideshow-videoer, som du gjør ganske enkelt i Facebook for å få det til å se litt mer stilig ut da. Dere har lært sikkert mye om at video fanger oppmerksomhet bedre enn bilder gjerne gjør. Så vi brukte Facebook sin mulighet til det, og la sammen våre bilder til en liten video. Og hun, stakkaren her, det er jo min kjæreste, hun fikk kjørt seg i starten når vi hadde fått produkter og skulle ta bilder. Og trengte noen kvinnelige modeller. Så det vi gjorde her var å teste. Ja, vi kjørte AB-test. Først så drev vi og testet det her, og da testet vi den titteren der, simpel stil til avanserte folk. Og så testet vi en annen, akkurat nå er det 10% rabatt på hele butikken med påmelding til vårt nyhetsbrev. Med litt sånn insentiv til å melde seg på nyhetsbrev igjen da. For det var jo, det var kanskje det vi var mest stresset for, om vi fikk til å få folk til å gidde å melde seg på vårt nyhetsbrev. Så det var litt av de triksa vi brukte for å klare det da. Og så her ser man jo i Business Manager, jeg vet ikke om dere har vært ute rundt der og sjekket litt, men hvis du har lagt inn en sånn Facebook-pixel som de nok snakket om, så kan man liksom spore ganske nøyaktig antall kjøp og hvor mye penger de har lagt igjen og de greiene der da. Så det gjør det her ganske artig, og det er det som er kult med digital markedsføring, at du har mulighet til å spore aktivitetene og se akkurat hva du får igjen for dem. Og så står det jo her at vi fikk første salg etter 13 kroner brukt, og det var jævlig artig, sorry å skippe. Så vi satt opp det her og bare tenkte, ok, vi prøver det.
Og så etter 13 kroner var brukt, så var det en random jente oppe i Trondheim som bestilte seg en longsleeve, liksom noe her. Og vi bare, wow, skal det koste 13 kroner per salg, så blir jo det her jævlig bra. Men ja, så tok det 177 kroner til da, før vi fikk neste salg, og da var det ikke like lønnsomt igjen. Men det var en kul aha-opplevelse i Business Manager, det, at den bare tikket inn på ja, rakkel og rulle og gå i halvtimes tid, og så var det et salg. Da var det god stemning. Og så, ja, videre ser man jo antall linkeklikk annonsen fikk. Og det som er litt forskjellen da, på å se transaksjoner her, antall kjøp på nettsted her og i Analytics, er at, eller det Facebook kan gjøre annerledes da, er at de tracker de folka som har fått med seg annonsen bare når de scroller på Facebook, og så går inn og ser på nettsida di etterpå, fordi de har liksom fått med seg hva lenken eller hva butikken heter da. Så da kan du liksom se de folka som har gjort det. De trenger ikke klikke direkte inn fra annonsen, men de kan se annonsen og så komme inn ved et senere tidspunkt, og så kan du se om det kjøpet kom til en kar eller jente som har sett annonsen du publiserte tidligere da. Så det er litt sånn om Facebook Business Manager da. Sånn gikk det når vi prøvde det. Så det anbefaler vi på det sterkeste, å prøve å legge sammen noe der. Ja, skal vi se. Her ser vi litt gratis PR vi fikk. På venstre her så ser vi et screenshot fra e-handel som som skriver om alt av kommunikasjon og markedsføring og lignende. Som, det var vel KP som tok initiativ og tipset om hva vi drev i klassen. Så de skrev en artikkel om den eksamensoppgaven dere har fått nå, og skrev om noen av nettbutikkene som hadde blitt lagd. Samtidig som de siterte litt blogger og linka til det også. Nederst på venstre siden her så ser vi litt analytics fra den artikkelen. Det var ikke kjempemye trafikk. Men det er noen, det er 48 folk, men det er jo først og fremst bransjefolk som er på nettsiden der, og gjerne noen ledere. Så hvis man kan få noen folk som man plutselig kan sitte ovenfor i et jobbintervju senere til å se på nettbutikken og bloggen, så er det gull verdt. Og her igjen så ser vi at det er rimelig lav bounce rate, som betyr at det er mennesker som har vært interessert, som har klikket seg rundt, som er gøy. På høyresiden her så ser vi en lenke fra et brettmagasin som heter tacky.no, som skriver om snowboard og skateboard og lignende, som det var en bekjent av Marius som hadde snappet opp at han hadde startet et klesmerke og bare tok initiativ selv til å legge ut på nettavisen deres en lenke direkte til vår nettbutikk med litt pikselert bilde her. Som igjen resulterte i 172 besøkende, som vi anser å være ganske greit i målgruppen, som kan målrettes mot senere i annonser. Som er også ikke noe vi gjorde noe forskjell, men gratis besøkende og gratis info. Ja, og så var det OKRs igjen da. Nå... Når vi hadde gjort alt det vi har gjort her, så nå begynte tiden å gå ut for eksamen når vi skulle levere den. Og da ser man jo på objectives og key results. Hvordan gikk dette? Kan du ta en liten gjennomgang på det? Først, ja, vårt objektiv var å tilegne seg sterk kompetanse på oppstart, lansering og drive nettbutikk. Og i forhold til den kunnskapen vi hadde fra start, så vil jeg tørre på at vi har tilegnet oss i hvert fall en mye sterkere kompetanse, for vi kunne jo ingenting når vi begynte. Og så ser vi litt på de målene som gjorde at vi tilegnet oss sterk kompetanse. Fullt funksjonerende nettbutikk fra første møte med nettsiden til hva den kom frem til kunden. Ja, det fikk vi til, og det husker jeg at det var innmari kult. Vi var veldig spente når den første produktet var sendt fra Riga, da, der det lageret ligger. Så tenkte vi, dæven, vi håper dette har kommet frem, ass. For vi hadde jo ikke testet det så mye før. Så det fikk vi til, da. Det var artig.
og få i gang en følgegruppe i sosiale medier på 150 stykker. Det klarte vi også. I dag har vi 350 på Facebook og 200 på Instagram. Få i gang en e-postliste med nyhetsbrev. Da hadde vi satt oss et mål på 20 stykker. Og nå har vi 65, og vi har ikke gjort mye i det siste, så jeg regner med at vi hadde sikkert en 50 stykker når den eksamensperioden var over. Så det klarte vi. Tre unike designs, det klarte vi. Og det var litt med de tre logoene på starten, hvor vi også valgte å gå for bare en av dem. Men vi hadde masse forskjellige designs på klærne da. 20 salg på nettbutikken dette kvartalet. Det fikk vi til. Vi fikk 55 salg det kvartalet på 16.000, så det var innmari artig. Og så den fotoshooten med produkter og bilderedigering, det var noe av det første vi gjorde. Så det gikk i boks ganske tidlig. Og så litt som hva vi ville gjort annerledes fra start. Vi testet jo ikke noe annonsering i Google, og i Google så kan man jo også annonsere på både med bannerannonser, i Google-søk og på YouTube. Så det kunne jo vært litt artig å lage noen videoer og teste litt YouTube-ads. Kanskje spesielt det da. Det hadde vært veldig artig. Så det, men den muligheten har vi jo fremover nå, når vi får våre nye klær. Så det er kanskje noe vi ville teste. For det er også gull verdt for fremtidige arbeidsgiver. Om du har vært inne i Google Ads og prøvd deg frem litt der. Og så er det noe med tydeligere tracking fra start. Og det kommer vi med et eksempel på nå snart, hva vi gjorde rett etter eksamen var ferdig. Eller like etter eksamen var ferdig. Så det var sånn våre mål gikk da. Og her kan du fortelle litt om hvordan gjorde trackingen annerledes med han influenseren her? Det kan vi gjøre, vet du. Skal vi se, dette er etter eksamen ble levert. Så merkte vi at vi fikk noen følgere på Instagram og kunder som var veldig engasjerte, som syntes det var gøy å handle et 3-4 plagg og sånt. Og blant annet en jovial kar her som heter Anders, som vi merket hyppig la ut bilder av seg selv og tagga og var fin fyr. Så han spurte oss på en DM på Instagram, tror jeg, hva som skulle til for å bli influencer for oss. Og det er vel egentlig ikke så mye som skulle til, men vi hadde ikke så mye å gi han heller. Men hvis han gjerne måtte få en fin rabattkode, hvis han var giret på det. Så han syntes jo det var gøy, så han la ut et innlegg på Instagram og Facebook, der han reklamerte med en rabattkode som han hadde fått av oss, der han kunne gi sine venner 10%. Og som vi så bare minutter og timer etterpå på den kvelden, så tikket det inn noen salg med en gang. Nederst der så ser vi at hans rabattkode ble brukt 4 ganger med en gang her. Og det vi gjorde annerledes her i forhold til influencer-markedsføringen i eksamensoppgaven, var at vi blant annet ga han en lenke som inneholdt en UTM-kode, som dere trolig skal høre noe mer om fra KP utover. Det gjorde i hvert fall vi. Men det er bare en kode der man kan fylle litt info, som gjør det lettere å finne og holde oversikt i Analytics. Som dere ser på midten nederst her, så ser dere Source Medium, Facebook Post, og at kampanjen var Anders Bråten. Så ser dere at det er Anders Bråten sitt Facebook Post, har levert så og så mange besøkende, som førte til så og så mange salg direkte. Og så samtidig så har vi, bare til senere overblikk, så har vi lagt til en notat i Analytics, som kan være lurt å gjøre, som vi ikke gjorde på den influencer-kampanjen. Når vi skulle finne screenshots, var det vanskelig å tyde helt når vi fikk hjelp av han. Men i motsetning så la vi inn her, så var det enkelt å finne når Anders la ut posten sin. Så kan man bare se og hovre over i Analytics og se akkurat hva grunnen til den trafikken var. Så jeg antar at du skal høre litt mer om UTM fra Koppe, men i hvert fall står for Urchin Tracking Module, og var et selskap som Google kjøpte opp. Det var de som skapte det som ble til Analytics nå, da. Jeg tror ikke vi hadde noe om UTM-tracking i klassen. Ja, jeg lærte i hvert fall fun facten om at Google kjøpte det opp av deg. Ja, men det var noe småprat, men... Ja.
Det er hvertfall en enkel. Vi har lagt med en lenke på slutten som dere kan bruke hvis dere vil lage lenker som kan spores litt bedre. Så det er bare å bruke det. Vi hadde om UTM i min del. Ja, ikke sant? Ja. Og fun, for det er kjempesjekt verktøy. Fun facten der er jo at alle her har jo hatt mulighet til å ta Google Ads-sertifisering. Og det Google sleit med i starten, det var å få folk til, eller bedrifter, til å forstå hvorfor man skulle bruke penger på Google-annonsering. Og i stedet for å reklamere masse for at nå må du gjøre Google-annonsering, så kjøpte Google opp et lite selskap som drev med webanalyse. Og så lagde de da, basert på det selskapet, så lagde de Google Analytics, og så tilbød det gratis til alle bedrifter. Og det førte jo til at folk begynte å måle. Og når folk begynte å måle, så kunne de se at Google-annonser, det var noe av det mest effektive du kunne gjøre på markedsføring. Og da begynte folk å bruke mye mer penger på Google-annonsering. Kan du hoppe litt videre til hva vi har holdt på med etter at eksamen var levert? Vi har startet et AS, og det var noen som spurte om man måtte gjøre det. Det må man ikke. Vi gjorde det, ikke i hvert fall, vi gjorde det etterpå. For vi har lyst til å gjøre dette litt større enn det det er akkurat nå. Og da har vi jo susa litt med noe Fiken-app, som er sånn, gjør regnskapet enklere. Så prøver vi liksom en liten, eller vi er i en prosess hvor vi tenker, må rebrande litt, for vi må øke prisen litt, for nå skal vi bestille noe litt høyere kvalitet fra en fabrikk i Portugal, da, som vi er i dialog med nå. Så ting tar tid, men vi driver for øyeblikk og prøver å bevege oss litt bort fra den dropshippingen, da. Fordi hvis vi skal prøve å tjene litt mer penger på dette, da, nå har vi gjort det for gøy, og det skal vi fortsette med, men det er gøy å gjøre det for gøy og tjene litt penger på det også. Så vi er litt på den veien der. Ja, Ola? Ja, så er det noen kjappe fordeler og ulemper som var liksom top of mind når vi lagde den presentasjonen her, ved forretningsmodellen dropshipping. Det er noen veldig klare fordeler, som er at det er superduper enkelt. Med Shopify så er det jo bare å trykke et par ganger inn på apps der, så er man koblet på. Krever ingen kunnskap eller ekspertise i det hele tatt, så perfekt for der dere står nå, så har dere allerede mer enn nok. Krever ingen investering eller i bitteliten grad hvis man ønsker å være litt forut på. Og man kan kun fokusere, eller man trenger ikke å fokusere på noe annet enn å hente inn kunder, som er det mange av dere er flinke på og studerer og synes er morsomst. Noen ulemper som vi har opplevd var at man sitter igjen med litt lavere profitt enn ved andre modeller. Når man lar et annet selskap gjøre alt arbeidet egentlig, det sier jo litt seg selv også. Så opplevde vi at man kan til tider ha litt kontroll på kvalitet, på innpakning, på hurtighet av leveranse, slike ting. Så man også sier seg selv når man lar noen andre stå for alt sammen. Og så til slutt så er det at det blir produsert og levert fra utlandet. Så der blir det fort 12 og moms inn i bildet. I hvert fall da vi holdt på. Nå er det litt endringer som har skjedd nå i starten av april, så det er jo greit å lese seg opp på. Men der kan man også få noen sinne meldinger hvis man plutselig får fortolling og moms i tillegg til prisen du betalte. Ja, og så her har vi bare lagt opp en liste over flesteparten av verktøyene vi brukte, med lenker til det, så vi skal få sendt ut den oversikten her til dere. Hvis dere har tenkt å bruke Printful, sånn som vi gjorde, og lage noen produkter der, så hadde vi satt pris på om dere brukte den lenken vi har linket inn her, da. Fordi det er noe sånn, Printful har noe affiliate-program, så da kan det lønne seg for oss da, hvis dere bruker den lenken der. Eller hvis dere vil støtte kompisen Vetle, så kan dere få han til å lage en lenke også med dere. Men bare, hvis dere skal gjøre det uansett, så bruk enten vår lenke eller Vetle sin lenke, så taper dere ikke noe på det, men kanskje noen andre vinner litt på det. Ellers er det bare å klikke seg inn på de lenkene her og lese om hvordan man kobler MailChimp til Shopify, hvordan man kobler Google Analytics til Shopify,
Hva generelt business manager? Hvordan du legger inn en Facebook-pixel? Ja, så vi har bare samlet noe av det vi synes var viktigst da. Ja, så mot slutt der så har vi noen tips fra et par duster som det gikk varlett med. Dere skal lære masse teknisk og sånn etter hvert, men det litt mer på hva vi har opplevd funker, og vi har lært mye av. Det første her er å teste ut verktøyene før de relevante forelesningene. Så hvis dere for eksempel skal da besøke om noen som skal snakke om nettbutikk, så er det lurt å begynne å leke seg inn på for eksempel Shopify eller Wix eller WooCommerce eller hva det skal være. Både fordi at man kan tidlig erfare problemer og ting, og dermed kan spørre der og da i forløsningene, men også fordi at det kanskje ikke alltid er så lett for folk som har jobbet med dette i mange år og bare jobber med store erfarne kunder og ser for seg hva nybegynnere kan spørre på, eller lure på og ha problemer med. Så det er greit å være litt frem på der, alltid lurt. Den andre er litt sånn kåpefilosofi, bare å peise på, velge en retning og bare kjøre. Som man sa i sted, så er det mye morsommere hvis folk har samme ambisjoner og har lyst til å få til noe gøy. Hvis man har lyst til å bare gjøre akkurat det man må, så er det helt ålreit det, men hvis man klarer å lage en gruppe med tre som alle har lyst til å få til noe, så er det veldig morsomt, og da slipper man at det føles som en eksamen og slit. Så da blir det at man knoter litt på dataen på senga og gjør ting på eget initiativ uten at det føles som et mas. Nummer tre her handler om at hvis dere lærer disse verktøyene, beklager, tro det eller ei, så er man verdt ekstremt mye for arbeidsgivere. Det er mange utdaterte eldre folk som ikke har hengt på med tidene, og som man kan stille veldig sterkt mot allerede nå ved å ta noen sertifiseringer, prøve seg ut, skape litt erfaring som man har å referere til, så er man veldig godt på vei. Nummer fire her er en ting vi har lært av KP og det faget her. Egentlig bare å google som faen. Generelt tips til Liv også. Har du noen spørsmål, bare prøv å finne ut av det selv. Prøv, test, spør noen. Og de aller, aller fleste spørsmålene dine kan bli besvart i Google og på YouTube. Og hvis du ikke finner svaret, så er det en gyllen mulighet til et blogginnlegg som kan rangere høyt. Så det er også et lite tips. Yeah. Det var den siste av de slidene vi hadde, men jeg vet ikke hvordan dere vil gjøre det med pausen, jeg, KP. Vi har sagt vårt. Ja, vi tar en 5 minutter pause. Eller er det nok? Er det noen som har noe? Er 5 minutter nok, eller før Julie og Emeline overtar? Det funker det, altså. Ja, da tar vi 5 minutter pause, så da begynner vi en halv. Jeg setter ut i nye breakout rooms, så at nå blir det litt flere i hvert breakout room, så jeg anbefaler å snakke litt. Og så kommer det automatisk tilbake når pausen er slutt. Takk. Eller så kan jeg og Ola kan sitte igjen til slutt hvis noen har noen spørsmål om dette her da, eller så er det bare å kontakte oss på. Jeg har lyst gjerne på LinkedIn og sånn, så er gull. Vi legger oss til på LinkedIn med deg. Nå er alle... Men vi kan sitte igjen til slutt. Ja. Jeg tror breakout roomsen er i gang nå. Ja. Skal vi se. Sånn. Syns den... Ja. Presentasjonen der? Ja. Så bra. Ja. Så nå skal jeg snakke om personlig merkevarebygging. Og da i hvert fall spesielt gjennom LinkedIn. Og så litt om hvordan du potensielt kan kapre drømmejobben hvis du har lyst på det. Så bare tenkte å starte litt om meg selv da. Og jeg heter Julie Foss. Jeg er fortsatt student på Høgskolen Kristiania. Nå går jeg siste året da. Og ferdig til sommeren, som blir veldig deilig. Gå markedsføring og merkevareledelse, og så hadde jeg fordypning i digital markedsføring i fjor. Så da var jeg som dere, hadde tatt digital markedsføring, for jeg hadde hørt at veldig mange fikk jobb etter å ha gått det valgfaget.
Og det var veldig fristende for min del. Så ja, da gjorde jeg det, og det ga meg et ordentlig kick til å på en måte velge en retning innenfor markedsføring. Og i mai i fjor så ble jeg ansatt i Nevo. Så nå har jeg snart jobbet der i et år. Vi jobber sammen med Marius og Carl Philip. Så det her er bare litt om hvordan vi jobber i Nevo. Ja, da jobber vi rundt noe som heter OMA-modellen, som betyr at vi sitter ute hos kundene og jobber med vår kunde, som har litt annerledes enn hva man gjør i et vanlig byrå. Det som er fordelen med det er at vi sitter med et ganske sånn sterkt fagmiljø i ryggen, og så hvor vi kan hjelpe da kundene med alle områder innenfor digital markedsføring, alt fra sosiale medier, søk, displayannonsering, analyse, design, utvikling, ja, det meste egentlig. Og så kan du få hjelp fra fagmiljøet dersom det er noe du ikke føler deg 100% trygg på. Og på den måten så lærer man jo veldig mye, så ideen er at vi skal kunne litt om alt, og da bli veldig fleksible markedsassistenter. Så litt om mine erfaringer fra digital markedsføring. Så startet vi nettbutikken Vinea Studio, og den tok jo kanskje ikke like mye av som Brisen, men det var et veldig gøy prosjekt likevel. Vi hadde veldig mange ideer, og vi kontakta forskjellige mindre butikker, og hørte om vi kunne lage nettbutikk for de, som fikk god respons, men det var ingen som ville ha det umiddelbart, så da valgte vi å lage en nettbutikk med fokus på interiør selv, men også en nettbutikk der vi kombinerte interiør og interiørveiledning. Ja, så vi ville jo ikke gjøre det helt halvveis, og vi lanserte butikken, som gikk ganske greit. Vi fikk 6 personer som handlet i butikken, og 1 person som booket interiørveiledning. Det var mest familie og venner, men vi fikk hvertfall veldig følelsen av det å starte nettbutikk likevel da. Så det var en veldig morsom prosess. I tillegg til det så lagde jeg og 2 studievenner en digital ordbok. Det var ideen til Anders, hvor vi skulle lage en digital strategi. Så da lagde vi den digitale ordboken på bloggene til hun ene jeg var på gruppe med, hvor vi da forklarte digitale ord og begreper, fordi at vi følte at det var noe av det som var litt overveldende når vi startet med digital markedsføring, at det var veldig mange nye ord å forholde seg til, og veldig mange av de ordene er greit å ha en god oversikt over og forståelse for, fordi at det er veldig lett å gå sur når man har gjesteforelesere som snakker om CPM og masse ord og uttrykk. Så ja, den kan jeg gjerne dele med dere hvis dere har lyst på den. Så er den litt som en hjelp til de som trenger det. Ja. Den ser sånn ut. Så her ser dere da A og I. Og forskjellige forklaringer på det. Forskjellige ord som er verdt å kunne da. Videre, så litt om hva jeg skal snakke om nå, så er det da hovedsakelig personlig merkevarebygging. Hvordan du kan kapre drømmejobben, så da kommer jeg til å gi noen generelle tips. Kommer til å ta en gjennomgang av LinkedIn, sånn at dere kan starte å gjøre LinkedIn-profilen suveren. Og også hvordan du kan bruke LinkedIn til å komme i kontakt med fremtidige arbeidsgivere. Og så litt om personlig merkevarebygging. Det er da hovedsakelig markedsføring av deg selv og din kjernekompetanse. Så da kan du gjerne tenke at det er du som er produktet, og så vil du selge din kompetanse. Så da må man tenke litt over hva man kan tilby, hva man kan, hva man motiverer seg, og hva man interesserer seg for. Og også i bunn og grunn hva som er veldig personlig unikt for deg og din kompetanse. Så det her blir jo din digitale CV, og du bygger en merkevare rundt deg selv, basert på det du kan, og som er det du har lyst til å presentere til potensielle arbeidsgivere i fremtiden. Ja,
Og det vil jo være et veldig sikkert konkurransefortrinn. Hvis du blir kalt inn på intervju, så har de allerede et inntrykk av hvem du er og hva du kan. Så det er jo for eksempel da LinkedIn-profilen deres. Og så er det bloggene som forhåpentligvis alle har opprettet nå. Og så er det da innlegg du poster eller oppgaver du gjør som du deler på LinkedIn eller på andre plattformer. Eller eventuelt om du lager deg en YouTube-kanal. Jeg lagde en YouTube-kanal og lagde én video, men det var i hvert fall bedre enn ingenting. ja. Så hvorfor bør du jobbe med personlig merkevarebygging? For det første så handler det litt om å forstå seg selv litt bedre, forstå og velge litt hvordan du har lyst til å fremstille deg til dine fremtidige arbeidsgivere. Og du har lyst til å bygge en digital identitet som du er stolt av. Og så viser du da at du er veldig engasjert, og det gjør deg veldig mye mer attraktiv på arbeidsmarkedet. Og så gjør du deg synlig for potensielle arbeidsgivere. Og så til slutt så kan det hende at det gjør at du kaprer drømmejobben. Ja, så for ett år siden så kapret vi drømmejobben, vil jeg si. Og da ga vi til kristiania.no 5 tips til deg som vil ha relevant jobb ved siden av studiene. De tenkte å dele nå. Det første tipset, det er at man må tørre å være litt frem på. Søke litt rundt, ta kontakt med de personene du ønsker å jobbe for, og ikke være så redd for å sende en litt uhøytidelig melding. Man snakker veldig mye om at man skal være nysgjerrig, og folk verdsetter de som er nysgjerrig. Så det er bare å sende meldinger. Nummer to. Der. Ta del i timene og delta aktivt i klassen. Veldig mange av de foreleserne som kommer innom timene der, kommer til å være fra bransjen. Og da er det veldig positivt å skille seg litt ut i mengden. Bare gå ned og ta kontakt med de som er innom. Jeg gjorde det med et par og fikk blant annet et jobbintervju før jeg var på jobbintervju hos Inevo. Og det var en veldig god erfaring. Da blir man litt mer komfortabel med å jobbintervjue situasjonen. Så er det å skaffe seg en knallbra LinkedIn-profil. Nå er jo det et av målene for dere også. Og jeg skal gå litt gjennom det videre nå. Og så er det å ikke undervurdere deg selv. Det er veldig viktig at dere husker på det at selv om vi er studenter, og selv om vi er unge, så er det mange som forhåndsdømmer og tenker at vi ikke har mye kunnskap. Men vi har veldig mye fersk kunnskap og alltid noe positivt å bidra med. Og vi er alltid nysgjerrige. Så det kan være like verdifullt som noen som har sittet og jobbet på et markedsføringskontor i mange år. Og sist men ikke minst, så er det veldig viktig at man får fram motivasjonen sin, i hvert fall i søknader eller også på LinkedIn. Altså du viser at du er engasjert, at du er nysgjerrig, og at du, selv om du kanskje ikke har holdt på med digital markedsføring kjempelenge, så er du villig til å få teste ut litt ting og prøve å feile. Så litt til da hovedpoenget, som er hvordan du kan kapre drømmejobben ved bruk av LinkedIn. Ja, på mange måter så kan man se det litt sånn her. Det er en kort sånn firestegs prosess, hvor du starter med å optimalisere LinkedIn-profilen din. Altså du gjør den knallbra. Så fortsetter du med å bygge et nettverk, sånn at du har et nettverk med folk som, eller dører da, som du potensielt kan banke på for å komme i kontakt med noen. Og så handler det om å produsere og publisere masse innhold, sånn at du gjør deg synlig. Og så til slutt, hvis du tar initiativ til det, ta direkte kontakt med de du har lyst til å komme i kontakt med. Så jeg tenkte å starte litt med hva som kjennetegner en god LinkedIn-profil. Og det som er litt viktig da, er at man husker det at LinkedIn er din digitale CV. Og alle som går inn på LinkedIn-profilen din, ser jo alle som ligger nedover der først. Så da er det veldig viktig at du gir et godt førsteinntrykk. Så 8 steg tenkte jeg å gå gjennom, som er veldig viktige for å få en knallbra LinkedIn-profil. Det er førsteinntrykket. Det er veldig viktig å gi et godt førsteinntrykk når noen kommer inn på profilen din. Dette er jo din personlige merkevare.
litt om hvem du er, hva du jobber med og hva du kan tilby. Og det er det man ser med en gang man kommer inn på profilen din. Så her er det i hvert fall viktig at du får opp en god titel, om det er markedsføringsstudent, eller om det er jobbtittelen din, og også at du får et godt coverbilde. I fjor så lagde vi, som eksempel på høyre side der, så lagde vi et coverbilde for alle som gikk digital markedsføring og hadde det som valgfag. Og det viser jo at man er en aktiv og engasjert student, så det er i hvert fall bedre enn å ha det her vanlige LinkedIn-coverbildet. Så er det profilbildet. Da er det veldig viktig at dere bruker et oppdatert og tydelig bilde. Og det er viktig for å gi personer som ikke kjenner dere fra før et godt førsteinntrykk. Så da vil man jo gjerne få noen til å ta bilde av deg, der du er i fokus. Og da skal det ikke se sånn her ut, for det gir ikke et godt førsteinntrykk. Kontaktinformasjon. Det her er da hvordan potensielle arbeidsgivere kan komme i kontakt med deg. Og det er veldig viktig at man alltid holder den informasjonen oppdatert. For da vil man ikke risikere at noen kontakter deg på en gammel mail, for eksempel, og så får du ikke svart. Så det handler litt om at man ikke vil gå glipp av muligheter som kan potensielt komme inn, da. Så er det sammendraget, som er det feltet som ligger under profilbildet og titel. Og her er det da du som har muligheten til å vise din kompetanse, du kan vise hva du er veldig god på, hvilke erfaringer du har, og skrive litt om deg selv. Og da trenger man i hvert fall ikke være redd for å skryte. Er det noen som spørsmål? Eller? Som ikke jeg får opp? Jeg svarte bare på et spørsmål. Det var om man skulle ha en LinkedIn-profil på norsk eller engelsk, og der svarte jeg at velg det språket som treffer målgruppen. Så hvis du skal ha jobb i Norge, ja, så er det lurt å ha på norsk. Hvis du skal ha jobb internasjonalt, så er det lurt å ha på engelsk. Men det er, jeg tror det fortsatt er støtte for å ha én profil med to språk i LinkedIn. Ja, under KP. Ja, det er jeg, ja, begge deler. Ja. Yes. Ja, men det er bra. Da bare fortsetter jeg, da. Det neste er arbeidserfaring og utdanning. Veldig mange arbeidsgivere spør jo om erfaringen din og utdanningen din, og man ser gjerne på erfaring først når man skal ansette noen. Og der er det viktig å tenke at all erfaring er god erfaring, for det er jo ikke sikkert man har akkurat relevant erfaring på digital markedsføring fra før av nå, men man kan kanskje ha annen erfaring som er også viktig i markedsføring. Så for eksempel for min del så har jeg et år med idrett, og det er ikke direkte knyttet til markedsføring på så mange måter, men det med å sette seg mål for eksempel er veldig viktig i idrett, og det er en ting som også er veldig viktig i markedsføring. Så der kan man trekke litt linje mellom de to utdanningene. Og så er det også viktig da å vise hvor langt du er i utdanningsløpet ditt, og det viser på en måte til hvilken erfaring og kunnskap man kan forvente da fra deg. Ferdigheter. Nå vet jeg at dere kommer til å ta en god del sertifiseringer, eller at dere har gjort det allerede. Men det her er også en veldig unik mulighet til å vise fram dine nøkkelegenskaper, og du kan også legge til topp tre ferdigheter, tror jeg, på profilen din. Og da er det viktig at du legger til de som du anser som at du selv er flinkest på, eller som andre anser deg som veldig flink på. For her er det jo, ja, flere som kan, eller andre personer som kan anerkjenne deg for ferdighetene dine. Så bare trekk fram de nøkkelegenskapene du har, og alle sertifiseringer dere tar, legg de til på LinkedIn med en gang, for da viser du hva du har å tilby, og hva du er god på. Og hvis dere ikke har startet på sertifiseringer enda, så vil jeg i hvert fall anbefale dere å starte med de sertifiseringene som virker mest interessante for dere, så har dere kommet i gang. Anbefalinger. Det å få anbefalinger fra tidligere arbeidsgivere er veldig, veldig verdifullt. Dette blir litt som en referanse for alle dine fremtidige arbeidsgivere. Og det her er jo et eksempel fra KP sin profil, for jeg synes det var så fint. Det er jo kanskje drømmeeksempelet for alle med en LinkedIn-profil. Så det gir på en måte de du skal møte i fremtiden i en jobbsituasjon et inntrykk av hvordan du er som person.
Det siste punktet her er da interesse og aktivitet. Det kan være veldig fint å vise hva man interesserer seg for. For da kan du komme i kontakt med andre personer som har de samme interessene som deg. Så man kan også da melde seg inn i relevante grupper, der man kan holde seg faglig oppdatert. Og her kan det også være veldig nyttig å delta i diskusjoner om temaer som du interesserer deg for, med dine erfaringer, og ja, bare utfordre seg selv litt. Steg nummer to, det er å bygge nettverk. Så nå skal vi da bygge det nettverket med dører å banke på, for å potensielt kunne kapre drømmejobben. Så nå så vil du ta en da vurdering av hvem du vil ha i nettverket ditt. Og det blir litt som en sånn targeting-prosess, hvor du finner ut hvem du vil ha kontakt med, altså hvem som er i målgruppen din. Og så, det du starter med da, er å finne ut hvem de er. Da kan man for eksempel lage noen personas, sånn her. Kanskje er det Marius som er drømmearbeidsgiveren, og som beskriver på en måte hvordan de ser ut, typisk de som du vil komme i kontakt med. Videre så er det veldig greit å vite hva de interesserer seg for, at man finner temaer som er interessante for de du målretter deg mot. Fordi du vil at de skal ville høre på hva du har å si, altså du må komme med noe som de syns er interessant. Så er det greit å vite hva de jobber med litt mer spesifikt, hva er hovedoppgavene deres, hvor jobber de, hva jobber de mest med. Og så helt til slutt, som er det kritiske punktet, er jo å vite da hvordan du kan hjelpe personen. Altså hvorfor skal de ha bruk for deg, og hva kan du gjøre for de som er positivt. Og da kan det jo være veldig greit å lage noen salgspunkter for seg selv. For eksempel at du er ekstremt god analytisk, eller at du er veldig kreativ. Ja, finn noen punkter som du vet at du er veldig god på. Tredje steg er produsere og publisere. Og nå skal du altså da fange interessen til den potensielle arbeidsgiveren som du har lyst til å komme i kontakt med. Og først så tenkte jeg bare å presentere litt fakta for dere, for LinkedIn har 303 millioner månedlig aktive brukere, med 2 nye brukere per sekund. Og av 500 millioner brukere så deler bare 3 millioner brukere innhold ukentlig. Og det er bare 6% av LinkedIns brukere. Og 94% da, som ikke deler noen ting i det hele tatt. I tillegg til det så er det 45% av de som leser artikler på LinkedIn som sitter i lederstillinger. Så det er også veldig gode muligheter til å bli lagt merke til hvis man legger inn litt ekstra innsats i LinkedIn-profilen sin. Så produser, det er noe du bare må produsere innhold og ikke holde tilbake i det hele tatt. Altså lag masse innhold. Du kan snakke om filosofien din eller drømmene dine, verdier, visjoner og ideer. Du kan snakke om ting du har lært, kanskje i forelesning. Du kan snakke om ting du har testet, kanskje et verktøy. Eller du kan snakke om at du har utarbeidet en metode som har fungert bra for deg innenfor markedsføring. Og du kan også snakke om historien din, hvordan du har kommet deg dit du er i dag, og hvordan du har lært deg alt det du kan på så kort tid. Det neste da er jo å publisere det innholdet du har lagd. Og her er det bare å publisere masse innhold. Ikke være redd for å vise seg fram. Det er vanvittig viktig å bare være på hele tiden, publisere masse. Og det er litt sånn at hvis du har lyst på jobb, eller hvis du har lyst til å bli lagt merke til, så kommer du faktisk ingen vei ved å bare ha LinkedIn-profilen din. Det er ingen som kommer til å kontakte deg hvis ikke du gjør noe selv, eller tar initiativ til å bli kontaktet. Så du må være litt aktiv hvis du har lyst til å få en drømmejobb. Så da er det jo bare å publisere blogginnlegg, det er LinkedIn-artikler, du kan poste fagnytt, du kan reposte andres poster, eller du kan lage videoer. Det er ikke så mange som tør å lage videoer, så det er veldig verdifullt å lage det, og i tillegg til det så verdsetter folk personlig innhold, menneskelig innhold. Altså, hvis man er noen som er litt komfortabel foran kamera, så anbefaler jeg å lage videoer. Enten om temaer eller vlogger fra skolen, jeg vet ikke. Bare vær kreativ. Så det viktigste er på en måte at du
vise hvordan du som kandidat stiller opp mot de andre som studerer det samme som deg. Og da kan man jo tenke litt sånn vinnerskalle, at du har lyst til å være best. Og et lite tips som jeg har til dere, det er å sette opp nyhetsbrev for bloggen deres. Nå vet jeg at dere har fått beskjed om at dere skal blogge hver uke, og at det er obligatorisk. Men for å gjøre det lille ekstra, så kan man jo da for eksempel plikte seg til å sende ut nyhetsbrev for et nye blogginnlegg hver uke også. Og hvis du får flere til å melde seg på nyhetsbrevet, så vil du alltid ha potensielle lesere, mer aktivitet på bloggen, og kanskje også at en drømmearbeidsgiver melder seg på nyhetsbrevet og kontakter deg senere. Og da har du automatisk blitt headhuntet, noe som er veldig gøy. Det siste steget, det er nå å komme i direkte kontakt. Altså, nå skal du faktisk starte dialogene med de du har lyst til å komme i kontakt med. Og her er det bare å hoppe i det. Ikke være så redd for å sende den meldingen, fordi at det går som regel veldig bra. Det kan se litt sånn her ut. Veldig kort. Du lager for eksempel en oversikt, som er en liste over de du har lyst til å kontakte. Så sender du en forespørsel til de du har lyst til å kontakte. Og da kan du gjerne legge med en melding, litt om hvordan du fant personen, eller kanskje hvorfor du har lyst til å knytte kontakt med personen. Og så sender du en melding, og da kan du bare formulere en enkel melding, noe du har sett at de har gjort, eller om du har et spørsmål, eller om du har noe som du har lyst til å presentere, som du har gjort. Og det er bare å hoppe i det, det går som regel bra. Og hvis du har lyst til å gjøre det litt strukturert, så kan du gjøre det sånn her. Da har du på en måte laget deg nesten en sånn salgstrakt bortover her, hvor du har personen du vil kontakte, hvilket firma du jobber for, hvilken melding du har sendt, og om svaret var positivt, negativt eller litt sånn lunken svar, det kan man også få, men det er ikke noe farlig. Så du kan ja, bare send den meldingen. Spør du om jobb i den meldingen, eller viser du bare interesse for å få det brant? Bare vise interesse først, vil jeg gjort hvertfall. Send en melding og presentere noe du kan, noe du gjør, og så start en dialog, og ikke gå rett på «Hei, jeg vil ha jobb», men vis litt hva du kan først. Den generelle regelen er at du kan gjøre noe for noen andre uten å forvente å få noe igjen. Ja. Og da, hvis du gjør det, så ender du ofte opp med å få et veldig stort nettverk av positive folk. Ja. Er det noen som har noen spørsmål? Ja. Jeg har et relevant egenerfart eksempel i hvert fall på akkurat det. Mm. Det var vel etter en forelesning med Kåpe, som han hadde vært på et frokostseminar som noen andre klassekamerater hadde vært med på. Så hadde de møtt en flinkar som hadde jobbet i Google tidligere, og som hadde begynt å som hadde blitt markedsjef for et nytt klesmerke. Og på den praten så tok KP og oppfordret en av oss til å ta initiativet og sende en melding hvis det var noen som var giret på en jobb. Så jeg tok også bare søkte den opp på LinkedIn og slidet inn i DM-sa og sa at jeg heter det og det, jeg studerer det og det, og har veldig lyst til å få med litt praktisk erfaring, og hvis det er noe dere trenger hjelp med, så møter jeg gjerne på en kaffe og snakker om hva jeg kan bidra med. Og så tok vi en kaffe, og så hørtes det bra ut, og så fikk jeg tilsendt en arbeidsoppgave som jeg gjorde og leverte inn, og så fikk jeg meg jobb der. Og da jeg drevet med det siste året helt til januar, med nettbutikk og e-postmarkedsføring og litt forskjellig. Så det, han skvatt jo litt av meldingen, men det er ikke sånn man mottar masse av, så det ble bare positivt mottatt, så lenge man formulerer det riktig. Så det kommer litt ut av komfortzonen, hoppe inn der, det funket veldig fint for min del, med litt dytt fra KB. Mm. Jeg tror også den videoen som Julie har laget, der ser man at du er jo utenfor komfortzonen når du lagde den. Men, ja. Men det at man tør å gå utenfor komfortzonen, det er da man lærer mest. Og jeg kjenner en del bedrifter som er aktivt på jakt etter folk som tør å gå utenfor komfortzonen. Eller de aller fleste nettbutikk-gründere er på jakt etter folk som lærer fort og tør å gå utenfor komfortzonen. Så jeg tror jeg sendte den videoen av Julie
til en av Norges største nettbutikker, til markedsjefen i en av Norges største nettbutikker. Så det å gå utenfor komfortzonen, og det må dere gjøre i denne her klassen hele veien, må ut av komfortzonen. Og så fordelen for dere er jo at det er 60-70 andre som også skal utenfor komfortzonen. Og da får man en ganske kul, et kult læringsmiljø hvis flere og flere tør å gå utenfor komfortzonen. Og at man støtter hverandre og bygger hverandre opp. Nå begynner vi å nærme oss slutten for i dag. Helt kort. Hvis dere har lyst til å bygge nettverk raskt, så kan dere legge til KP og meg på LinkedIn. Ja. Fordi da skal vi godkjenne alle forespørsler fra studenter. Og så får dere prøve med de andre foreleserne, Arne og Cecilie og så videre. Kom, for dere er mye bredere kontakter. Ja. Bare legge oss også, selvfølgelig. Ja. Da tar jeg ja, du kan si det. Takk for meg. Ja, da er du ferdig. Yes. Takk for meg. Da skal jeg ta og det er en del ting som vi ikke har rukket i dag, men jeg tenkte bare på helt på slutten. Dere har en bloggoppgave til med frist søndag klokken 23:59. Og det er at dere skal velge ett av temaene eller en av historiene som dere har fått i den første forelesningen nå, og skrive et utvidet sammendrag for ledelsen om det valgte temaet. Og så skal dere få tilbakemelding fra studentassistent før dere deler det innlegget på LinkedIn. Og så er det lurt å tagge personer som du nevner i innlegget når du deler på LinkedIn. Og så må dere finne ut av hva pyramideprinsippet er, for det er lurt når man skriver, så er det lurt å følge pyramideprinsippet. Så da kan dere velge å skrive om noe av det Julie eller Marius eller Ola har fortalt. Eller skrive om den øvelsen vi gjorde, den var en god læringsopplevelse. Eller dere kan skrive om OKR. Så det er første bloggoppgave, og det grunnen til at dere får den oppgaven er fordi da kommer dere i gang. Det å skrive sammendrag og dele det man har lært, det er en veldig god erfaring. Det andre jeg skulle si til slutt, det er at gå inn på Basecamp. Der har dere en, og klikk på det som heter les dette først. Fordi eksamensoppgaven er jo det vi sikter mot gjennom hele semesteret. Og det å begynne å tenke på hvilket team man skal være på, det er en ganske god idé. Så prøv å finne et team. Dere skal være maks 3 personer. Og så kan dere følge de instruksene som det er noen tips og triks i det les dette først. Så i løpet av søndag nå, da, så må dere skrive det blogginnlegget. Og så er det lurt å ganske fort finne teamet sitt. Dere trenger ikke å finne hva dere skal lage, men prøv å finne teamet deres. Og da får dere da må dere jo rekruttere andre teammedlemmer og prøve å finne folk som dere tror dere kan jobbe bra sammen med. Når dere kommer ut i arbeidslivet, så får dere ikke den sjansen. Da får dere ikke velge teamet deres ofte. Så prøv å finne noen som utfyller dere selv. Og så ses vi på torsdag. Og så ligger det en del inne i Canvas nå på hva temaene er. Men temaet neste gang, det er hvordan lære fort. Så da får vi besøk fra de gutta i markedsføringspodden. Og det er også en god idé å laste ned og begynne å abonnere på markedsføringspodden. Da får dere drypp med kompetanse eller kunnskap gjennom når dere vil. Er det noen spørsmål til slutt? KB, ja? Det har kommet inn noen spørsmål i forhold til det første blogginnlegget og hva du mener med å skrive et sammendrag for ledelsen. Ja. Tenk deg at sjefen din sier til deg, ja, du var på et seminar, eller du var i en forelesning. Kan ikke du raskt gi meg det viktigste fra det foredraget eller det kurset? Og så er det lurt å søke opp pyramideprinsippet. Og så er det bare å velge. Dere skal skrive en oppsummering eller et sammendrag som skal være nyttig for en person som er interessert i det dere har gått gjennom i dag. Så om det er et sammendrag av hele forelesningen, eller om det er
og spisse seg ut ett tema. Det å skrive litt om kanskje Brisen Shop, eller kanskje det som Julie pratet om med LinkedIn, eller dette med OKR, eller dette med den teamøvelsen, eller den breakout session-øvelsen vi hadde, for å definere hva som er en god læringsopplevelse. Så det kan man, og det er jo noen overlappende ting her med senere oppgaver også. Så det, men det kan dere finne ut av selv. Var det et svar på spørsmålet, eller? For meg så var det det i hvert fall, men jeg vet ikke for studentene. Nei. Hvis dere lurer på noe mer, så er det jo Beate som har ansvaret for at dere skal, eller hun har i hvert fall fokus på dette med å skrive gode blogginnlegg. Det er jo bare å spørre om det skulle være noe, ja. Så er vi her for å hjelpe. Og så hvis dere googler hvordan skrive et godt blogginnlegg, så dukker det opp noen tips der også. Mm. Eller jeg tror hvis dere googler blogginnlegg også, så dukker det opp en god artikkel. Så da tar vi, er det flere spørsmål? Så er det bare å slenge dem ut. Kan vi få se et tidligere eksempel på dette? Det er jo å se på tidligere blogginnlegg. Hvis dere går inn på, det er ikke den helt oppdatert, men digg2100.no. Det er en side som ikke ser nødvendigvis så pen ut, men der ligger det en del, under anbefalte linker, eller anbefalte innlegg, så ligger det en del innlegg. Det er ikke alle som ligger der, den er ikke helt oppdatert, men denne siden her aggregerer alle blogginnleggene, så hvis dere har en blogg som ikke henter, eller som ikke kommer fram her, så må dere si fra. Men et godt blogginnlegg, jeg tror hvis du googler godt blogginnlegg, så kommer det opp en et innlegg som beskriver hva et godt blogginnlegg er. Og dere, poenget her er at dere skal begynne å skrive, og at ved å øve mye, så lærer dere mye. Og pyramideprinsippet, det er også en god idé å se litt på. Det er jo noe som handler om å kommunisere tydelig og skrive godt, og prioritere. Så jeg håper det kommer masse forskjellige blogginnlegg, og så håper jeg dere hjelper hverandre. Og så regner jeg med at alle de som har vært gjesteforelesere bidrar og sender tilbakemelding og er med å dele. Og så husk å tagge når dere deler på LinkedIn, så er det lurt å tagge med digg2103. Denne forelesningen er tatt opp på video, så den blir delt i Canva, så jeg må bare se hvor stor filen er. Så da kan dere spole tilbake og se på alt mulig rart. Da sier vi ha det, så er det bare å late som man er ferdig, og så kan man småprate litt. Da stopper jeg deling, og så stopper jeg recording.